Velkommen skal du være til å se på Studio Direkte i kveld. Mitt navn Ragnhild Angelsagen, og jeg har fått det ærefulle oppdraget å lede Studio Direkte i kveld. Det min første gang, så jeg håper jeg gjør en god jobb. Og med meg i studio så har jeg en fantastisk fotograf og kunstner. Hun heter Mona Auke. Og vi får en herlig Skype fra Nord-Norge av Gro Rykkeli. Hun er kunstner. Og så med meg her i studio til slutt får jeg med min gode venn og musiker Kjetil Holtskog, som har spillet tromma med meg i Lovsangs team i mange, mange år. Vi skal selvfølgelig ha ordet for dagen, men først skal vi få litt herlig musikk. Nå det en ny tid av Ole Petter. Ja, en fantastisk sang som jeg veldig, veldig glad i. Nå det en ny tid i dette land. Vi ser ut i hele Norges land at det stor vekkelse blant ungdommer spesielt. Og vi tror at det skal bli enda mer vekkelse. Og en av grunnene til at jeg tror det, det fordi at jeg har en historie her fra Bibelen om bryllupet i Kana. Og da spør du kanskje, ja, men det jo den første mirakelet Jesus gjorde. Ja, men det ikke bare det første, men det betyr noe også om slutten. Altså endetida. Jeg skal først lese om bryllupet i Kana. Den tredje dagen var det bryllup i Kana, i Galilea. Og Jesu mor var der. Også Jesu og disiplene hans var innbudt til bryllupet. Da det ble mangel på vin, sa Jesu mor til han, «De har ikke vin!» Jesus sa til henne, «Kvinne, hva vil du meg? Min time enda ikke kommet!» Hans mor sa til tjenere, «Hva han sier til dere, det skal dere gjøre!» Og nå sto det der etter jødenes renselseskikk. 6 vannkar av stein, hver på 2 eller 3 anker. Jesus sa til dem, «Fyll karrene med vann!» Og de fylte dem til randen. Så sa han til dem, «Øs nå opp og bær det til kjøkkenmesteren.» Og de bar det til han. Kjøkkenmesteren smakte på vannet, som var blitt til vin. Han visste ikke hvor det kom fra, men tjenerne visste det, de som hadde øst opp vannet. Kjøkkenmesteren kalte da på brudgommen og sa til han, «Hver mann setter først den gode vinen fram, og når de har blitt drukne, da den ringer jeg. Men du har gjemt den gode vinen til nå.» Dette sitt første tegn gjorde Jesus i Kana i Galilea, åpenbarte sin herlighet, og disiplene hans trodde han. Den gode vin. Jesus gjorde vann til vin. Det der en litt vanskelig historie for mange, spesielt når kristne må forsvare at de ikke drikker alkohol. For da kommer kritikerne og sier, ja, men det første undret Jesus gjorde var jo å gjøre vann til vin, så hvorfor skal det være galt å drikke alkohol? Jeg sto ved en gryte her om dagen og lagde mat. Plutselig så fikk jeg en slags åpenbaring om en gryte full av vin. Og det skal jeg komme til senere. Men den åpenbaringen ble litt sterk for meg, og derfor ble jeg litt opptatt av å dele her med dere. Jesus, han kommer med den nye vin. Har du hørt det før? Jesus kommer med den nye vin. Men Jesus, han kom til jorda for å gjenopprette vårt forhold til Gud. Han selv, den treenige Gud. I himmelen skal vi få lov til å komme når vi dør hvis vi har tatt imot Jesus. Hva er det vi finner i himmelen? Jo, de sier at i himmelen så er det så mye fred og glede at alle dine lengsler, altså det alt tilfredsstilt. Du skal få kjenne at hver en tåre skal bli tørket vekk. Men vi er nå fremdeles i denne verden. Og vi har jo en Bibel som har et gammeltestamente og et nytestamente. Det vil si en gammel pakt og en ny pakt. Og i den gamle pakt, spesielt under løvhyttefesten, så ble det befalt at alle skulle være glad. Ja, men hvis vi ikke har den himmelske gleden eller freden,
Hvordan skal man klare da å være så utrolig glad? Hvis man kanskje har det tøft og har det vanskelig, og kanskje sykdom og nød, og til og med kanskje veldig, veldig sliten, så skal man plutselig da kreves å være så veldig, veldig glad. Ja, da tyr man jo til alkohol da. Og jeg og min mann David, vi har vært i Israel under løvhyttefesten sammen med Vision Norge. Og midt på natta så hører vi et rabalder av konsert og hoiing og roping. Og det er rett og slett jødene som gjør så godt de kan for å glede seg. Fordi det er et påbud i loven at de må være glad. Ja, da må de jo ty til alkohol da. Hvis de ikke da klarer å være veldig, veldig glad i seg selv. Men Jesus, han kom med en ny pakt. Han sa, denne pakt er nye pakt i mitt blod, sa han. Den nye pakten, og det første han gjorde, det var å gjøre vann til vin. Jesus sa også til kvinnen ved Sykars brønn, spør meg, jeg vil gi deg levende vann å drikke. Og det som er så fantastisk, det er det at den vinen som Jesus lagde, det var av vann som han gjorde til vin. Og jeg tror virkelig at når Gud selv kommer med den nye vin, det er hans første åpenbaring av seg selv, av det han kunne gi til verden på overnaturlig måte, det var den nye vin. Og det gjorde han på en mirakuløs måte, men den vin eide nok ikke noe alkohol, for den kom fra Gud selv. Og det var en smak av den himmel som vi går og venter på, med fred og glede. Når vi drikker av den vinen som Jesus gir oss, da blir vi fylt av den freden og gleden som han vil komme for å gi oss. Og som vi skal få lov til å få oppleve i all evighet i himmelen. En av mine gamle kollegaer fortalte at det var en mann som hadde til vane å drikke litt rødvin en gang i uka sammen med kjøttmaten sin. Og det ble jo et spørsmål for den mannen. Han hadde gjort det i mange, mange år. Men han hadde jo hørt på Vision Norge og Jan Hanvold om at kristne drikker ikke alkohol. Så mannen ble jo veldig, veldig usikker. Kan jeg drikke alkohol? Så han spurte Gud selv. Helligånd, kan jeg drikke alkohol? Svaret var hverken ja eller nei. Men Helligånd kom med et nytt spørsmål tilbake. Er ikke jeg godt nok? Er ikke jeg god nok? Da ble mannen veldig sjokkert, og han la vekk alkoholen. Jeg selv har nippet til glasset. Og jeg opplever at jeg ikke får noe ut av det. Jeg har nippet til alkoholglasset jeg også, som mange, mange andre har gjort. Og jeg opplever at når jeg gjør det, så kjenner jeg faktisk at jeg blir avkoblet fra Guds herlighet. Det tar lang tid før jeg begynner å høre Guds stemme igjen. Og da må jeg rett og slett be Gud om tilgivelse. Så jeg har faktisk tatt et standpunkt at jeg vil prøve å være så avholdende som jeg klar å være. Fordi jeg opplever at jeg rett og slett blir avkoblet av Guds herlighet. Og som Jesus sa, den siste pakten er så mye, mye bedre enn den første. Og da kommer jeg tilbake til den kjelen som jeg så. Jeg vet ikke helt sikkert om jeg har rett, men jeg opplevde det som en åpenbaring. Jeg så rett og slett en kjele. Og jeg så at Gud øste og øste av den kjelen sin herlighet, altså sin hellige vin, sin nye vin som han ga oss gjennom Jesus og den hellige ånd. Den hellige ånd som vi får, som fyller oss med den nye vin som jeg kaller da. Og jeg opplevde at for hver øse
så var det jo en herlig vin som Gud ga. Men til slutt så var det bunnfall. Og jeg opplevde at Gud måtte bare ta hele kjelen og bare helle ut. Og når han gjorde det, så kom det enda mer vin ut. Det kom enda mer av den hellige vin ut. Fordi når du bare tar en kjele og bare heller, så bare tar du det med en gang. Splash! Da kommer resten ut. Og i det så er også bunnfallet. Og bunnfallet er jo veldig næringsrikt. Så det var faktisk bedre vin i den siste slumpen som var igjen. Og da har jeg lyst til å si at Jesus, han kommer med den beste vin til slutt. Og jeg tror vi skal oppleve at ja, det var veldig vekkelse i begynnelsen da Jesus gikk omkring på jorda, og disiplene fikk oppleve å bli fylt av en hellig ånd, og det var stor vekkelse. Og vi har opplevd i tida som har gått i 2000 år, at vi har hørt om vekkelser som har gått. Men jeg tror faktisk, når vi ser i verden i dag, at Jesus, han bare ved sin hellige ånd, han bare øs ut sin helligånds nærvær over menneskene, og flere opplever å få enda flere nådegaver. De opplever å få lov til å bli drukken av den helligånd, sånn som de første disiplene. Og de får syner og åpenbaringer, som det står i Joels bok. Så bunnfallet, det kommer nå. Det er den nye vin. Den enda bedre vin er spart til enn det tida. I dag skal vi jo selvfølgelig snakke med de her kunstnerne som jeg fortalte dere om. Og titel i dag for mitt program, det er å være en kunstner i Guds rike. Og da kommer vi inn på det her. Men først litt musikk som handler om at når ånden kommer over meg, da får jeg lyst til å danse, da får jeg lyst til å be. Så vi får en gammel sang av Vision Praise Team med Elisabeth Sannes. When the Spirit of the Lord moves upon my heart. Ja, den sangen er en av yndlingssangene mine. Nå sitter jeg med en fantastisk herlig gjest. Velkommen, Mona Auke. Tusen hjertelig takk. Takk for at jeg fikk komme. Veldig hyggelig, at du kunne komme. Ja. Det er jo min første gang som programleder, så det er veldig, veldig herlig for meg å ha en som ei venninne på besøk. Så det føles ut som at vi er hjemme i stua. Vi er det nå. Ja. Men jeg vil gjerne at du skal fortelle litt om hvem du er, så seerne forstår hvem du er. Ja. Nei, altså jeg heter da Mona Auke, og er 50 år faktisk. Ja. Litt vanskelig å si det. Men jeg har vokst opp med i Drammen, mer eller mindre da. Så jeg gikk jo i misjonskirken der på søndagsskolen og sånne ting, og vokste opp med en pappa som da var evangelist. Så vi har jo på en måte vært på møter før vi ble født, og til alle døgnets tider og sånn. Så det er liksom livet mitt, det er å få vært på så mange møter som mulig, egentlig. Så, over hele verden. Fine barneoppdragelse, da. Ja. Det var ikke så gøy å komme igjen klokka 12 på søndag og skulle opp på morgen på mandag da, på skolen. Det bydde på sine problemer, men nei da, men jeg har på en måte vokst opp i et kristent hjem da, men etter hvert så må man jo ta et standpunkt selv også. Så. Ja, ja, fantastisk. Ja, det skal vi også snakke om litt etterpå. Ja, vi tar det senere. Ja, men først så vil jeg fortelle seerne hvordan jeg kjenner Mona, og det er litt morsomt, og det er rett og slett at hun var fotograf i et kor som heter Drammen International Gospel Choir. Det ligger på Åsia i Drammen, og jeg bodde jo i Drammen, så jeg kunne jo bare spasere dit. Ja, og det var en herlig opplevelse å være der, få sang litt gospelsanger, var litt solist og sånn. Og så fløy jeg i pen dama rundt omkring i lokalet og tok bilder. Jeg var jo kjempenervøs, for jeg prøvde å se så bra ut som mulig, og så egentlig så var jeg ganske reddende dama. Så plutselig så fikk jeg vite at Inger skulle intervjue Mona Auke og meg samtidig. Så jeg ble jo så redd. Og jeg bare tenkte, det er farlige dama der. Jeg vet ikke om jeg tør. Men så møtte jeg henne i sofaen på Green Room. Og da fikk vi en god prat.
jeg likte jo Mona så utrolig godt, og vi avtalte at hun skulle få ta bilder av meg til Princess, som jeg ga ut for 4 år siden. Og de bildene der, det var en herlig opplevelse. Det var sånn vi ordentlig kom i kontakt. Ja. Og de bildene har jeg tatt med i musikkvideoen da. Ja, stemmer. Vi var jo, jobbet jo hele dagen. Ja. Og du var oppe på fjellet der, og det blåste, og du sto i en ganske tynn kjole, så du ble ganske kald, og så var det videre til neste location da. Ja. Så det, vi avslutta jo på en måte når det begynte å bli mørkt med Daniel da, med ja. Graffiti bakgrunnen, og, men det var jo veldig gøy å ja. Få... Jeg var ganske skjelv, skal jeg fortelle det. Det var kaldt. Du fikk komme og varme deg litt hos meg da, i mellomtiden. Der, ja. Men det var en herlig opplevelse, og det ja. Brakte oss videre til flere prosjekter, for eksempel i barnetv, og det skal vi også ta litt etterpå. Ja. Men du hadde hørt litt på den andakten min, og det er første gangen jeg holder en ordentlig andakt på voksen-TV, for jeg har vært på barne-TV, og der øver jeg jo inn noe som er gjennomtenkt, og akkurat nå så ble jeg litt nervøs, så det kan, jeg hadde mer på lager, jeg hadde lyst til å si mye mer. Men det kan jo komme senere. Det kan komme ja. Senere, men du hadde noe som du hadde lyst til å tilføye. Ja, og så det er jo det at jeg på en måte har vokst opp med en pappa da, som han var jo alltid på de første stedene der vekkelse brøt ut, så han, hvis det skjedde i Kanada, i Amerika, eller hvor som helst, så måtte han ta flyet over og få med seg det her og bringe det tilbake. Så som regel på møten han, så ble vi veldig mye fylt med den hellige ånd. Wow. Med glede, noen gang kanskje med tårer, eller med hva som helst som ja. Den hellige ånd hadde, sånn at man ble, kjente en forløsning, kjente at man, liksom, at man kjente den hellige ånds nærvær, og kunne bli satt fri til veldig mange ting. Så var jeg også på en samling nå for 1,5 uke siden, på en kafé ja. I Horten. Oi. Og da var det Klaus Møller som forkynte der, og så sier han, er det noen som vil bli fylt, sier han. Mm. Først jobba han for noe annet, tror jeg. Og så jeg bare, jeg vil det, så jeg, liksom, ja, ja. Så jeg løp frem der på kaféen der og faller ned og så bare ligger der og ligger. For man må bruke tid noen ganger. Det skjer ja. Ikke bare sånn, så jeg bare lå der og det ja. Skjedde ikke så mye. Men så plutselig så bare begynner jeg å le og le og le og le og le og le. Alle rundt der var jo ikke vant til det. Ja, okay. Men der er jeg helt fri. Ja. Fordi jeg har vært rundt det her, altså jeg har jo husket Rodney, jeg så på møtene hans i 94 hver dag, 2 timer på jobben, så startet vi dagene med det. Så på en måte jeg er jo vant til det her over så mange år, og så gikk jeg jo også på bibelskolen hos Rodney og sånn, så jeg er på en måte veldig vant til den friheten som kommer med glede da. Oh, wow. Og jeg bryr meg ikke om noen, en satt og lurte på hva som skjedde med meg, om jeg nesten trengte ambulanse, hva som helst. Oi, og da var jeg bare, nei, det går, bare slapp av, jeg tenker noen folkehjelp her nå, altså. Ja. Men da kjente jeg bare sånn at jeg ble fylt med den hellige ånd, og det trenger vi i de tidene som vi er i her. Halleluja. I den verden her, sånn det er såpass mye som prøver oss å ja, få sånne negative ting over oss. Kanskje var derfor ikke jeg ble helt ferdig med andakten min, fordi vi skulle prate om det. Ja. Du vet at jeg blir jo fylt på en litt spesiell måte, og det er veldig mange som har besøkt Visjon Norge og sett at når jeg blir bedt for, så begynner jo jeg å riste så veldig. Jeg rister jo som et løv, eller som en fisk. Jeg rister som en fisk, og så dette i bakken, og der ligger jeg og rister. Og noen ganger så ler jeg så innmari også. Og noen ganger så klarer jeg ikke å bevege meg. Jeg kommer med rett og slett ikke av plassen. Nei. Og jeg opplever jo støtt og stadig at det gir meg helbredelse. Ja. Men det jeg har merket, jeg vet jo ikke om jeg får lov til å si navnene deres, men jeg vet om 3 til som får akkurat min type opplevelse. Mm. Og de er alle kalt til barne- og ungdomsarbeid. Wow. Ja. Men så kom jeg jo opp i Nordland, og jeg rista jo der også. Uffa meg. Nei, det er jo ikke uffa, det er jo helt fantastisk. Nei, det er jo helt fantastisk. Ja. Men da ble det jo liksom en diskusjon om, om det her var fra Gud. Oh, ja. Så det er noen som har litt problemer med at... Så, man kan ikke bry seg om det ytre, men hva som skjer på innsiden. Det er jo det som teller som... Jeg ser ut som en tulling, så bryr ikke jeg meg om det. På en måte, for at jeg kjenner jo den hellige ånds nærvær og glede, og det er jo ikke jeg som ler. Altså, jeg kjenner jo at det kommer bare sånn, det er jo ikke vanlig latter, for det kommer herfra. Ja. Du begynner jo å le før du rekker å tenke og le, så fortsetter du og fortsetter du. Og jeg kan sitte i bilen, og plutselig så får jeg en tanke,
Og så bare jeg ler og blir så fylt, og så på en måte blir jo helt full, ja, da. Ja. Og det er jo på en måte, man kan jo ikke presse det fram, men det er bare sånn, vi må tillate det på en måte, bare la den hellige ånd jobbe. Ja. For det er så... Men jeg opplever at jeg kan bli fylt av den hellige ånd hjemme. Jeg har et rom som jeg bruker å starte dagen med å tilbe Herren. Og jeg er blitt så avhengig, av å tilbe Herren at jeg er der opp til... Ja, mer enn 2 timer, det er blitt vanlig med 2 timer, men jeg har jo ikke tid til 2 timer absolutt hver dag, men et par ganger i uka så er det 2 timer. Ja. Men ofte så er det 1 time da, og da er det jo tungetale, da lovpriser Gud, da synger jeg, for jeg er jo glad i å synge, og så leser jeg Bibelen, og så ber jeg til slutt. Men da har jeg opplevd så mange ganger at Gud har gjort det samme med meg, og det har han David fått sett også. Jeg blir så full av den hellige ånd at jeg begynner å riste hjemme også. Og da blir jeg, altså, det er akkurat som at jeg får sånn helium. Jeg blir altså så lett i kroppen, og jeg blir så glad og fornøyd, og livet er bare helt fantastisk. Og så er det jo, så tenker jeg det at, ja, det er jo den nye vin, fordi jeg har drukket alkohol jo dessverre. Jeg har smaket på det. Kanskje ikke det dessverre, for da, nå vet jeg forskjellen. Jeg vet forskjellen. Fordi alkohol gjør jo det med mennesker som tror at de er nødt til å fylle seg med glede og fred og pratsomhet. Men vet du hva? Jeg var jo depressiv da jeg var unger. Jeg var fryktelig depressiv. Jeg var deprimert fra jeg var 12 til jeg var 24. Oi. Så den personligheten Vision Norge har fått lov til å lære å kjenne med meg, at jeg på en måte er veldig sånn pratesjuk og spredlende og glad, ja, den er designet av Gud. Det var en ny identitet jeg fikk da jeg ble omstøpt. Det var en ny identitet jeg fikk. Og jeg merket det at jeg har jo vært litt dum og nippet til glasset mens jeg har vært i Vision Norge. Jeg har dessverre gjort det. Men det jeg har merket hver gang, det er at jeg blir helt motsatt. Jeg går tilbake til å bli den depressive personen. Oi. Jeg blir stille og genert og depressiv. Og jeg opplever at jeg blir avkoblet fra Gud. Ja. Jeg opplever at jeg rett og slett ikke hører hans stemme lenger. Og jeg kjenner at det tar i hvert fall en måned før jeg blir fylt av den hellige ånd igjen. Oi. Og kan bli brukt ordentlig tjeneste. Men du, vi skal gå til en liten musikksnutt, og da skal du få lov til å fortelle om boka di. Ja. Så da går vi til musikksnutt. Ære være Jesu navn, og det er en av yndlingssangene mine, det er også, vi har den i lovsangstimen. Mona, nok om det gamle livet, nå går vi videre på det nye. Ja, det skal vi gjøre. Og nå har du noe nytt på gang. Kan du fortelle litt om den boka som du har laget? Ja, det kan jeg gjøre, men jeg må egentlig starte med noe annet først. Fordi jeg begynte jo å ta bilder da. Jeg husker faktisk da jeg satt på gymnasiet, så hadde jeg noen bilder i dagboka. Så drømte jeg meg bort og bare så på de bildene, så tenkte jeg, en dag skal jeg ta sånne bilder. Nei. Og det var sånne biler, så du så det røde og de hvite lysa, sånne lang lukkertidbilder da. Oi. Så jeg satt og bare drømte, jeg husker en del av de bildene enda, så da når jeg var ferdig med gymnasiet og tok studenten i Uppsala, så fikk jeg da et kamera i gave. Så da dro vi rett til Israel, og da tok jeg veldig mange bilder der, med klassen og sånn. Oi. Så sammenlignet vi bildene etterpå, så alle bare, så dere bildene til Mona? For at jeg... Så mye vakkert der, vet du. Men i hvert fall så begynte jeg å ta bilder og lærte meg og lånte veldig mange bøker på biblioteket og hvilke innstillinger og alt sånt jeg skulle ha på kamera. Oi. Så begynte jeg å dra til London og ta bilder der og sånn, men så følte jeg at jeg skulle begynne å lage postkort med bibelord da. Oi, ok. Ja. Så det hadde jeg ikke gjort før, men så bare ba jeg og ba, og jeg kjente ikke fred for noe bibelord i det hele tatt. Jeg tror jeg var i 2-3 uker og leste alle salmer og alt, og ordspråk, alt som var. Men så våkna jeg en morgen litt tidlig, for jeg skulle på jobben, og så våkna jeg litt tidlig, så tenkte jeg, ja, nå har jeg jo tid til å prise Gud litt her, tenkte jeg. Så da begynte jeg bare å synge I love you til Jesus, da lagde jeg en sang og sånn. Og så gikk jeg på, og så tenkte jeg, nei, men det er jo 8. mai. Da må jeg jo lese ordspråkene 8. Så gjorde jeg det, og så kom jeg til vers 17 i ordspråkene. Og da står det da, jeg elsker de som elsker meg, og de som søker meg med iver, de skal finne meg. Og da kjente jeg, for jeg hadde bilder allerede som jeg skulle lage postkort, da, det var ordet.
Oi. Så her ble da første postkortet. Å, herlighet, hvor vakkert. Ja, jeg lager kanskje bedre nå, men det her er i hvert fall det første da. Å, jeg får frysning. Og etter det så var alt så lett å sette tekst til bildet, for at jeg kjente liksom hver gang at det var riktig tekst til de bildene som jeg hadde da. Så, men den første, det var 3 uker tror jeg, før jeg fikk det ordet der. Så vokste det seg jo frem, så jeg ga ut postkort da i 2 sånne omganger. Men så gikk jeg og skulle levere de her på Vivo. Jeg hadde ikke lyst, for jeg liker ikke å snakke om meg selv. Jeg liker ikke så veldig mye egentlig bildene, så jeg står mer sånn. Og pappa bare, Mona, stå ved bordet. Når du skal selge bildet, må du stå ned ved bordet. Og jeg bare, jeg er ikke så glad i den biten der egentlig. Men jeg gjorde som han sa da. Og så kjente jeg at jeg skulle gå inn på Vivo der, og var sånn, nei, skal jeg orke det? Så gikk jeg inn da, hei, vil dere ta en postkort av mine? Og mamma var med meg. Og de bare, ja, og gikk gjennom postkort og sånn. Men så sier hun til meg, du burde gi ut bok, sier hun. Oi! Ja, og jeg bare, å ja. Dette var da rundt 8. oktober 2012. Jeg sender melding til pappa. Han sender meldingen videre til Hermon, eller til forlaget etter annet, men så var det ikke noe positiv respons på det, så han sa det til meg etterpå. Da Mona, jeg sendte går det og spurte om de ville gi ut bok med deg. Men han dør da 4 dager etterpå. Så han fikk jo på en måte med seg det at jeg hadde fått inn postkortet der og sånn og sånn, og det med at jeg skulle gi ut bok da. Å, så sterkt! Ja, og så kommer han da til himmelen. På en måte, og da orker jeg, var jo ikke jeg meg selv på 2 år, så da la jeg det litt sånn dødt da. Men det var en lang prosess. Mm. Og hvordan skulle jeg få gitt den ut? Det kostet da 67 000 kroner. Så jeg måtte jo bare be, og tok ture på natta til Horten og ba, Gud, jeg må få gitt ut den boka, hvordan skal jeg gjøre det? Så kjente jeg bare at jeg hadde et beløp i Danmark, for jeg hadde egentlig tenkt å flytte dit, så jeg hadde opprettet en konto der. Ja. Så jeg hadde den danske kroner blitt litt sterkere, så da hadde jeg kanskje rundt 50 000 kroner der, så tok jeg ut de, og så var det en som ville gi meg 15 000 da. Nei, går det av? Ja. Åh, en som herlig. Har gitt bøker selv også. Da tok jeg 3 000 fra en annen sånn konto, så da fikk jeg da gitt ut den her, det var rett før jul i 2020. Men fantastisk. Da fikk jeg jobba med en forlegger da, så vi fikk, jeg vet ikke om de har, ja, der har de bildet der, ja. Jeg tok det i går faktisk. Åh, rett, fantastisk. Der jeg bodde. Men den her sånn da, det er jo på en måte noe som Gud har bedt meg om å gjøre, og det tok meg 8 år å få den her i, fra, ja, sånn som han ser ut her, fordi jeg lagde noen prototyper og sånn selv, og sendte inn til Japan foto og sånn. Men så på en måte, jeg brukte vel 8 år på å så få den her ferdig. Så det er jo klart at det er som en baby da, ja, på en måte. Ja, det skjønner jeg. Men Gud bruker den, og jeg har ikke på en måte hatt noen ambisjoner selv. Mm. Sånn at Gud, og jeg har ikke vært noe voldsomt på salg egentlig. Bare i begynnelsen var jeg det den første måneden, 2 månedene. Mm. Ja. Og det var rett før jul så folk kjøpte. Mm. Men så har jeg bare latt det, så jeg tenkte, ok Gud, du får bruke den på den måten du vil. Så den har blitt gitt til folk som ligger på dødsleie, den har blitt gitt til kjendiser, den har blitt gitt til mennesker, kjente folk i krise oppe i, der det var sånn mord, ikke så langt fra Hallingskarvet, forskjellige familier til mamma. Altså mange forskjellige måter som Gud har bedt meg om å bruke den boka jeg er på. Oi. Så jeg har bare latt den på en måte ligge, så de fleste nå er jo bare på et lager der. Men vi har fortsatt, jeg har fortsatt noen igjen, så det er en ypperlig gavebok også. Og så jeg kjenner noen ganger at jeg har hatt litt sånn uro i meg. Så da har jeg lest gjennom alle de bibelversene der. Det er kanskje 33 bibelvers. 2 ganger. Det tar, hvis du bare leser bibelvers, så tar det 8 minutter å gå gjennom boka. Så her har vi bilder av det. Mm. Ja, der er det salme 23. Mm. Så vakke. Så hvis man da leser alle, for det er litt sånn på en måte til oppmuntring og litt til formaning. Det er litt av alt mulig. Men det er litt profetisk linje gjennom boka. Okay. Så jeg visste ikke før etterpå, så satt jeg med boka lenge etter at den var gitt ut, så tenkte jeg, når den begynner med at du skal forlate alt, din mor og din far og åker og alt, så skal du få alt igjen. Så slutter den siste siden er at han går og gjør i stand et sted for oss.
Og dit han går, kjenner vi veien. Sånn at det på en måte vi skal forsake alt, vi skal forlate alt, men han er der og bereder en vei for oss, en bolig for oss der oppe. Og jeg bare, hva? Jeg hadde ikke tenkt ut det selv en gang. Liksom. Så her, oi. Så. Ja, det der faktisk, det er ikke fordi jeg har tatt bildene, for jeg føler bare at jeg bare står og finner, sånn Hellig Ånd leder meg. Wow. Men jeg satt og så på det i går, og jeg fikk faktisk tårer i øynene, for det at jeg skjønner det ikke på en måte. For at, ja. Gutt, og det er jo ikke manipulerte bilder. Jeg prøver å få alt veldig naturlig, sånn som jeg ser det. Okay. Så det er en jeg har tatt noe sefia på, kanskje 2-3 som jeg har gjort. Men det andre er bare sånn som det er tatt. Oi, så, ja. Helt utrolig. Ja, det... Så det, alle fargene som finnes ute, det er jo bare helt utrolig. Altså. Ja, absolutt. Så... Det er... Gud er en stor kunstner, og han har lagt kunstnerånd i oss som kaller oss på kunstnere, og det må jo være en grunn til det. Ja. Så, men da, hvordan kan folk få tak i den boka der? De kan jo enten finne meg på Facebook og ta kontakt der, eller så kan de ringe til callcenteret. Jeg kan ikke helt telefonnummeret, men... Ja, dere kan ringe til callcenteret for å få tak i denne boka her. Og det er vel 32 21 13 00, tror jeg, ikke det? Eller 13 13. Dere, ja... Vi kan, jeg tror det er 13, er det 13.00? Kan jeg få kan noe på øret her? Er det 13.00? 13.13, ja. 32 21 13 13. Dere kan ringe i kveld faktisk, og hvis dere vil ha tak i den boka der, så folk bestilte av Mona. Og den koster 330 med porto da. 330 med porto? Mm. Ok. Jeg vet hvem jeg skal gi den boka til. Og det er til min bror oppe i Nordland. For min bror, Erling Angel, han har bursdag i dag. Han er 53 år i dag, så gratulerer Erling med dagen. Får du det en liten hilsen her fra Drammen. Du skal få den boka der. Ja, men du Mona, ja. Nå tror jeg vi skal gå til en liten musikksnutt igjen. Og så skal vi snakke litt om... det du har gjort i de siste 2-3 årene. Ja. Da kan vi få... I saw the light. Den sangen der, den er veldig lett å gå og nynne på. Mona, jeg har veldig lyst til å vite litt hvordan du så lyset. Hvordan ble du frelst? Ja, som jeg tidligere sa, så vokste jeg opp i en kristen familie, men jeg gikk jo på søndagsskolen, speider... kor, alt mulig forskjellig. Oh. Og fikk jo Bibel og stod og leste den for bestemor, så hun gikk ut av rommet, for det ble litt mye for henne. Stakkars, men i hvert fall så var det sånn at jeg måtte jo ta en, selv om jeg var på møter flere ganger i uka som regel, og elsket Jesus, så kjente jeg at jeg må ta et steg videre. Fordi jeg synes det var litt sånn rart, men jeg har jo aldri på en måte... visst hvilken dag for det, men jeg har jo sagt til Jesus hele tiden, jeg har jo alltid følt deg, så hvorfor må jeg liksom si nå at jeg skal ta imot deg på en måte, for jeg har jo alltid valgt å følge deg, jeg har aldri valgt deg bort. Men så følte jeg det, så hørte jeg om dåpen, det var en evangelist, jeg tror det var på Sørland, og jeg var 12 år. Jeg var ekstremt genert også. Jeg ble jo rød i ansiktet, bare du så på meg som regel. Så det var liksom sånn jeg var. Så husker jeg pappa stod der, det dunket sånn. Jeg bare, jeg må døpe meg. Så jeg bare sa til pappa, pappa, jeg må døpe meg. Han hørte jo ikke hva jeg sa, ikke sant? Så jeg bare, jeg må døpe meg. Så da tok jeg det steg videre og ble døpt. Og da på en måte kjenner jeg at da har jeg har et kort enda faktisk fra... den dopsdatoen et eller annet sted. Start. Så det var liksom, for det at det, jeg kan jo ikke bare flyte på at mamma er kristen, pappa er kristen, eller jeg har sånn. Men noen ganger så må man faktisk ta noen valg da. Så da fikk jeg på en måte, ja. Det er for at i Meksiko, hvis ikke du har en dato der, da blir de helt hysteriske og løper. Du er ikke frelst, du er ikke frelst! Så det er best å vise dem en dato. Ja, jeg var der som misjonær, og de var jo helt... Nei, hun er ikke frelst! Nei, gud, Ibe! Ja. Ja, det var litt artig. Men jeg kjente jo et kall fra jeg var sånn 10-11 år og satt i misjonskirken i Drammen med hun, Anniske Berntsen. Det var tjokka fullt, og hun pratet om misjon, ikke sant? Og jeg bare kjente, å Gud, det vil jeg. Og jeg har jo vært veldig mye på misjon. Wow. Ja.
Så Gud har hele tiden vært der og hatt kall over livet mitt. Og når jeg var en stagnasjon, eller sånn, jeg var mye syk og sånn, så i 9 år så var jeg ikke noen steder. Plutselig får jeg en telefon, og så er det noen som sier, Mona, bli med til Kenya. Og jeg bare, ja, det gjør jeg, sa jeg. Og det var i 2013. Så etter det så har jo Gud sendt meg til Honduras, til Brasil, til Polen, til India. Så tøft. Til Kenya 2 ganger og wow. Rundt omkring da. Så, og Russland alene, og ja, forskjellig. Så både som forkynner og fotograf, eller ja, alt mulig egentlig. Å, herre, jeg tror jeg blir med deg. Ja. Skaff en stor koffert. Men du... At, da vil jeg spørre om neste spørsmål, fordi at du sier at du drar rundt med kamera, og du har laget den fantastiske boka, som forresten dere som vil ha den, kan ringe inn til callsenteret. Jeg tar det på nytt igjen hvis vi har fått nye seere nå. Mona har gitt ut en bok, så dere kan ringe og kjøpe på 32 21 13 13. Herrens herlighet. Og da vil jeg spørre deg, hvordan begynte det her kallet til å bli fotograf? Nei, altså, pappa han var jo tidlig ute med sånne på en måte månedlige videoer som han sendte ut til... Bare vent litt. Ja. Så her, de viser faktisk fra den boka. Der, ja. Så hvis vi har fått nye serier nå, ja. så viser de nå boka di, Herrens herlighet. Det er bare å bestille 330 32, med porto. Hva sa du? 330 med porto. 330 kroner med porto, ja. Ja, det er jo lite. Herlighet, det er jo kjempelite. Da kan du få fortsette. Ja, nei, altså pappa han var jo tidlig ute med å sende ut sånne videoer, månedsvideoer eller månedskassett og alt, og da hadde jo han videokamera, utstyr og alt mulig, vet du, så det var jo bare å stå bak kamera fra jeg var kanskje 13. Såpass? Ja, ja. Ah, så vi sto der og filmet på møtene og bytta litt på brødrene mine. Nei, ikke lillebroren min kanskje, han var jo så liten da, men han begynte han også sikkert. Ja, nei da, så vi startet veldig tidlig med det, men så gikk jeg over mer til å ta vanlige bilder da. Så, ja. Ja, fotografere. Ja. Så da gjorde jeg det i alle møter, alltid nesten, altså i hvert fall under konferanser og sånn, som pappa hadde da i Norge fra slutten av 90. I tall i hvert fall. Og så lærte jeg meg jo en del andre ting via andre fotografer, journalister og sånne ting. Så det har jo vært noe jeg jobbet med fra jeg var veldig ung da. Wow, ja. Ja, da er det ikke noe rart. Men nå skal du og jeg, vi skal fortsette med prosjekt som vi startet med. Er det 2 år siden vi hadde vårt første prosjekt i lag? Eller er det 1 år siden? Nei, det er nok et par år siden, ja. Er det, ja. Mm. Ja. Jeg driver jo på med Gladveien 77, det er et barnetreprogram som jeg har prøvd å designe ute i hagen, og det var jo på grunn av koronatida. Ja. Vi måtte være mye hjemme, og jeg hadde egentlig bare min egen hage som scenografi. Og han David filmet med mobiltelefon. Men så det var vel han David som ikke hadde tid til å filme lenger, og det var et ønske fra TV-sjefen Dag Gaudat at jeg leverte nesten en gang i uka. Det ble litt stress, og jeg fikk lengre tid på meg. Men da var jeg nødt til å ha en som kunne kamera, og da tenkte jeg på Mona Auke. Så da tok jeg kontakt med Mona, og da fortalte du meg noe spesielt. Ja, det gjorde jeg fordi at jeg var på et opplegg, og de skulle få meg veldig inn på sånn boligfotografering. Fordi at jeg skulle tjene penger, og mamma skulle bli stolt av meg, og alt mulig forskjellige ting. Og jeg bare fikk så vondt i magen, så jeg sov ikke noe særlig godt. Fordi jeg følte det her er noe de presser meg inn i, som ikke jeg har så veldig på hjertet. Ja. Ok, jeg kunne sikkert prøve det og sånn, men uansett så kjente ikke jeg det. Men så kjente jeg at jeg skulle ta mot til meg, og ikke bare høre på hva alle andre sier, og følge hjertet mitt da. Så sier jeg til hun dama den dagen før du ringer meg, da, så sier jeg, nei, jeg skal jobbe med prosjekter, sier jeg til henne. Wow, ja! Og så en halvtime etterpå, så har jeg syklet, da, eller et eller annet, er jeg på Rema 1000,
ved Kilen ved Tønsberg, og da ringer du meg, og da har jo ikke vi pratet om det her før, og da spør du, Mona, kommer du og filmer? Og da har jeg uttalt da, og det er jo viktig hva man sier, 30 minutter før, at jeg skal jobbe med prosjekter, jeg skal ikke jobbe med det her, jeg. Og da ringer du. Og det var jo nesten det samme nå, i den gangen her som du ringte meg. Ja, da det var, fordi jeg står midt oppi og egentlig å søke på noen andre type jobber også. Som jeg skulle levere søknad. Jeg har ikke fått gjort den da. Oi. Men så, ja, nei, da, så til Gud vil kanskje ha meg inn på ting som noen ganger jeg prøver, fordi jeg trenger litt ekstra inntekt og sånn. Så noen ganger så har jeg på en måte gitt opp litt med det der, for det er ikke så enkelt å være kunstner med sånn, å jobbe med det, å få nok penger inn og sånn. Ja. Så det er noen ganger jeg bare, Gud, jeg kaster det der kamera i sjøen, liksom. Og da har jeg venninne spesielt nesten hver gang ringt meg, og Mona, jeg bestiller bilder av deg, og sånn, og bare oppmøtt, og hun vet jo ingenting om det her, jeg bare, Gud, jeg orker ikke mer, liksom, for jeg har jobbet så mye, da. Men du, Mona, nå har jeg laget et lite innslag med Glaven 77, som du har filmet, så nå skal vi se litt på det. Her har jeg en liten søt fontene, et lite basseng, med en sånn liten vannpumpe, så blir jeg fontene. Å, herlighet! Og den ser ikke ut! Så skittent! Å nei, stakkars småfugler, de kan ikke drikke av det her vannet. De blir jo syk! Oi! Nei, her må jeg fikse. Da må vi rense det her bassenget, og da må vi ta ut alle steinene. Nei, men Bamseline, ser du hva Ragnhild holder på med? Ja, jeg ser det. Hva er det hun holder på med? Det ser ut som at hun løfter alle de tunge steinene fra bunnen av brønnen opp. Ja, hvorfor gjør hun da? Ja, hvorfor gjør hun det? Men jeg tror hun sa noe om at fontenen var skitten, og kanskje derfor hun løfter steinene, for å vaske den. Kanskje, sa hun det? Ja, kanskje det er derfor hun har hatt så vondt i magen. Ja, kanskje det er derfor vi har hatt så vondt i magen. Men så snilt av hun å gjøre alt det tunge arbeidet for å vaske fontenen for oss da, sånn at både oss og fuglene som drikker den, at de kan slippe å bli syke. Det er jo så snilt av hun. Ja, så snilt. Så godt at vi har Ragnhild som tar vare på oss. Ja. Men tror du vi klarer å bli ferdige med all eppelplukking, hvis det bare er oss to som plukker? Ja, da må vi jobbe hardt, altså. Og vi må kanskje jobbe ganske lenge. Ja, fordi jeg tenkte, og jeg kjenner faktisk en bjørnejente som bor rett her i området, hun også. Nei, ja du! Ja, og jeg tror egentlig at hun kunne tenke seg å komme og hjelpe. Hun bare er litt usikker på hva du hadde syntes om da. Det hadde jo jeg syntes var helt fantastisk. Jo flere bjørner, eller jo flere hjelper, desto bedre. Ja, bare gå og hente du. Ja, men da skal jeg gå og gjøre da. Så bra! Enda flere hjelper. Dette er virkelig Gud som har sendt hjelp til meg. Bamseline? Bamseline, det er så mange epler på trærne, og Ragnhild trenger hjelp fra enda flere for å plukke. Og Ragnhild er kjempesnill, og hun har sagt at hun har lyst til at du skal være med og hjelpe oss å plukke. Oi, ja, vet du hva? Det har jeg veldig lyst til. Jeg har lyst til å hjelpe Ragnhild. Ja, kom, så går vi og ser på alle eplene og hjelper Ragnhild med å plukke. Ja, la oss gjøre det. Se, Bamseline. Der er Ragnhild. Ragnhild, hallo! Ragnhild, hallo! Her er vi! Bamseline ble med for å hjelpe oss å plukke epler. Nei, men så koselig og så artig! Hei, så. Bamseline! Bamseline, hei. Dette er Ragnhild. Ragnhild, dette er Bamseline. Hei, jeg må nesten ta det i hånda. Eller i loppen. Hei! Hei, Ragnhild. Så koselig å få møte deg. Jeg har skjønt det sånn at du bor her i hagen sammen med Bjørnar. Ja, vi bor her begge to. Så utrolig spennende. Tenk at jeg har to sånne skjønne bamser boende i hagen min.
Ja, og meg og Bamseline. Jeg mener, jeg var jo her og hjalp deg i stad, men Bamseline, hun hadde veldig lyst til å hjelpe, men hun visste ikke om du syntes det var greit, men jeg vet jo at du er så snill, og Bamseline hadde veldig lyst til å hjelpe deg å plukke. Men det var jo kjempesnilt! Ja, selvfølgelig! Det er masse epler her på trærne, så jeg trenger masse hjelp. Ja, nei, men da er det bare å kjøre i gang! Kom, så plukker vi med epler! Ja! Plukker jeg her. Så barnslig. Ja. Hvis ikke ungene synes det der er gøy, så er det noe galt. Så er det noe galt. Ja, det var kjempegøy. Ja, du gjorde en kjempegod jobb. Og jeg trenger deg neste uke, for vi skal lage en ny episode. Ja, det gleder jeg meg til. Ja, det er lenge siden. Vi har fått oppdrag allerede. Vi var jo på den julekaos-filmingen. Det var sist gang jeg jobbet med deg. Å ja! Filmet. Var du med på julekaoset? Ja, ja, ja. Julekatastrofe? Julekatastrofe, ja. Ja, og det ble så morsomt. Den har jeg ikke sett heller. Du har ikke sett den? Nei, da. Å, herlighet. Ja, da skal du bare glede deg til jul. Den, den er faktisk en av de beste, den også. Ja, den er så herlig da, wow. Men du skal jo hjelpe meg med barnetv, men du har jo sikkert andre drømmer og visjoner enn å bare fly med meg. Nei, altså, det er ikke så viktig. Det er at på en måte, man følger Guds kall og vilje der, altså på en måte... dag for dag da. Mm. Sånn at jeg vet ikke om jeg har så mye sånn egne ting, men altså jeg vet at Gud leder meg. Mm. Sånn at det plutselig da, hvis det kommer en telefon, vil du være med hit til et land eller hva som helst, ja. Så må jeg jo kjenne etter om det er riktig eller ja, ikke. Riktig. Mm. Men det er sånn jeg har levd siden jeg var kanskje 17 år. Ja, okay. Ja, for da flyttet jeg, ble igjen i Sverige, familien min flyttet til Norge, og jeg måtte lære meg å stole på Gud økonomisk, og på alle måter, og spørre han, hvordan han vil at jeg skal på en måte leve da, dag for dag. Mm. Så det er det sånn jeg lever, sånn at om jeg har noe sånn voldsomme drømmer, altså det er jo på en måte å være midt i Guds plan og vilje. Oh, selvfølgelig. Ja. Ja. Så. Men du og jeg, vi er jo kunstnere, og vi er kunstnere i Guds rike. Og da er det jo et bibelvers her, som er litt viktig for meg. Det står... I hvert fall i min versjon så står det i 2. Mosebok 28. Du skal si til alle den som forstår seg på kunst, alle som jeg har fylt med kunstnerånd, at de skal, ja, det var jo en beskjed han, Moses fikk da. Du skal gi beskjed om at de skal lage, nei, at de skal lage de klærne som Aaron skal bære for at han skal helges til å tjene meg som prest. Dette var en beskjed som Moses fikk. Men her står det jo at alle de som jeg har fylt med kunstnerhånd, ånd, kunstnerånd. Og du og jeg er jo, har jo den kunstnerånda. Og hvordan, du vet at vi har også snakket om den hellige vin. Mitt spørsmål, og det som jeg lurer litt på, er, Hvor viktig er egentlig kunst i Guds rike? Fordi når det kommer alt i alt, så er det jo egentlig bare Guds nærvær vi trenger. Mm. Fordi at vi er antagelig i en tid hvor det er veldig stor vekkelse, og det kommer antagelig mer vekkelse også, like før Jesus kommer igjen. Fordi Jesus lovte at kornet, det er bibelverset om at korn og ugresset det skulle vokse side om side. Så det skal jo bare vekse inntil han kommer igjen, og alt skal sankes inn og fordeles. Så vi tror jo på at det skal bli enda større vekkelse. Det tror i hvert fall jeg personlig. Slik jeg leser Bibelen. Men da tenker jeg, det er jo Guds nærvære. Jeg ser det, vi har jo hatt... Johnny Baez har jo vært på besøk, og jeg så mer ungdommer enn det var voksne. Men jeg vet ikke, det var jo ikke hverken musikken eller vi som er på Visjon Norge, det var ikke noen av oss som var interessant, det var jo bare Guds nærvær. Ja, ja, ja. Så
Og da spør jeg det, Mona, hva tenker du om, hvor viktig er det med kunst i Guds rike? Altså, Gud legger jo ned gaver i oss alle, på en måte, fra vi er født, før vi er født. Og på en måte, om det er i verden, da, så kan det være mye som er pervertert. Så jeg tror jo på en måte det genuine, det ekte, som da vi får inspirasjon fra Gud, så er det en renhet i det, da. Som på en måte da, som vi kan vise verden, sånn at, og da på en måte ofte hvis vi da tar med Guds ord, eller med billedtekst, hva som skuespill, hva som, eller musikk, eller hva det er, så er det på en måte en helt annen kilde, så jeg tror det er veldig viktig at vi bare bruker de nådegavene vi har fått på alle de plattformer, for det finnes så mange influensere og alt for ungdom nå, som ikke er bra, veldig mye fokus på utseende, operasjoner, ditt og datt og datt og datt, så kan på en måte vi bringe det som vi kjenner er rent fra den hellige ånd og den kilden der. Ja. Så det er viktig at vi viser oss også fram, og på en måte hva vi føler på en måte Gud står for i den verden her. Ja. Veldig godt sagt, Mona. Det svaret hadde jeg ikke forventet, men jeg er veldig glad for du svarte sånn. Ja. Veldig, veldig bra. Mona, da vil jeg at du skal få fram boka, for at har vi enda fått noen nye seere, så har Mona en bok som heter Herrens herlighet, som hun har tatt med seg for å det er mulig å kjøpe den boka med bilder og bibelvers, bilder som hun har tatt og bibelvers som hun har fått fra Gud som passer til de bildene for at det skal tale inn i folk sitt liv. Så ring inn og kjøp den boka på 32211313. Hva koster den? 330 med inklusiv porto. 330 ja. Inklusert porto. Ja, men da, Mona, da vil jeg takk for at du kom. Jo, takk for at men, jeg fikk komme. Føltes ut som vi hadde den igjen til kvelden her. Ja, det hadde vi. Vi får nok flere av dem. Ja. Ja, men da takker vi for Mona, og da går vi over til en liten musikksnutt igjen. Hei, jeg heter Hanne Birtkoppen. Jeg bor i Ørsta og er på Nytt Livssenter. Jeg er veldig glad i Visjon Norge. Det synes jeg er veldig bra. Jeg har sett på Visjon Norge siden 2009, eller litt før også faktisk. For jeg ble frelst i 2009 og begynte å se på det før jeg ble frelst. Så jeg er med på å få folk til å vekke opp det og forstå at det er meningen med livet. Og Jesus er meningen med livet. Da. Det er ikke så ofte så folk forstår at det er to veier ut av dette livet. Da. Så jeg synes det er så viktig med Sjone Orge at jeg forteller at det er to veier. Da. Forteller sannheten til folk, for det er så gale da, med folk som tror, for å lure seg selv og tror at de er bare røpt og konfirmert, og så på vei til himmelen og Guds barn og alt dette der. Da. Så jeg elsker Visjon Norge. Da. Så jeg håper at det er flere Visjon Norge og støtter deg. Da. Amen! Ja, det var Hanne Birte fra Volda Ørsta. Men nå gleder jeg meg til et intervju jeg skal ha med Gro Rykkelig. Har jeg jo Gro Rykkelig her snart på tråden? Hei! Hallo! Der var du! Så herlig å se deg igjen. Du ser veldig bra ut forresten. Jeg kjenner at jeg savner deg, Gro. Så, ja, det er lenge siden sist. Nei, ja, det er veldig lenge siden. Og du skulle ha kommet ned hit til Drammen og holdt kurs. Ja, kommer gjerne. Det er litt langt unna, men det går bra. Ja. Jeg ser at du sitter i atelieret ditt. Ja, eller galleriet. Så jeg har atelier der som jeg jobber i et rom innenforbi det gamle... Sitter i en gammel bank, og jeg sitter da og har atelier i banksjefens kontor, og så har jeg galleri ute i gamle banken, på Røsvik i Nål. Mm. Ja, fantastisk! Wow! Ja, det så skikkelig flott ut der. Men Gro, nå begynte det å bli litt internt mellom det og meg. Seeren vet kanskje ikke hvem du er, eller hvordan vi kjenner hverandre. Men, ja, se, her har vi atelier. Nei, er det her atelier, eller hva er det for noe? Inn i rommet der er atelier, ja, der står du velvdøra, og her er jo galleriet da, og kafé. Jeg selger
Som den gode sørlendingen så selger jeg Henning Olsen is. Og så, Nei, så koselig. Så vi har en liten kafé, og så har jeg da som sagt galleri i den gamle banken. Å, herlighet. Det er et trivelig sted. Å, så herlig. Nei, jeg må færre og besøke dere snart. Det der, åh, så fantastisk. Men Gro, det ble jo litt internt mellom det og meg. Jeg ser han burde fått å vite hvem du er. Så fortell litt hvem du er. Gro Rykkeli Torvaldsen, før jeg gifter meg, har nå sørlending, bodd på oppvokst på Flekkerøya, kanskje et av Norges mest kristelige steder. Og jeg har, men jeg har bodd ganske mange år i Nordland med og mannen min, som er sørlending. Vi var med og startet Pionerte Ungdom i Oppdrag i Nordland på Engavågen. Nei, ikke det ungdom i Oppdrag, det var det bildet av banken. Det er et annet bilde, men i hvert fall så... Så vi var med og startet Ungdom i Oppdrag på, i Nordland for 25 år siden, faktisk. Oi, wow. Og det er jo, det her er ikke heller akkurat der, men vi bodde jo faktisk 20 år på Engavågen der, som faktisk Ragnhild er født og oppvokst. Ja. Så det er jo der vi kjenner hverandre fra. Ja. Her er litt forskjellige bilder, og det her er... men, ja. Ja, kanskje det er litt av maleriene mine. Kanskje vi skal vente litt. Kan vente grann. Litt med dem. Ja. Ja. Nei, og da kan jeg også fortelle at jeg kjenner Gro Rykkeli gjennom Ungdom i Oppdrag på Nordtun. Fordi, som hun sa, hun startet Ungdom i Oppdrag disippeltreningsskole akkurat på den plassen som jeg var oppvokst på. Og... Og der fikk vi lov til å besøke de, og vi ble kjent med Ungdom i Oppdrag, vi fikk lov til å gå på møter, og det var de som, det var hun og hennes mann som inspirerte meg til å begynne i Ungdom i Oppdrag, og da var det i Ålesund jeg dro da. Men jeg hadde alltid kontakt med de, og jeg prøvde også å være litt grann som stab en kort tid. Ja, det var vel ett år eller noe sånt. Ja, men da kan vi... Men vi har jo fulgt hverandre. Ja. Men da kan vi gå litt videre. Så nå er du på Røsvik, og da tror jeg de kan vise de bildene fra Røsvik. Jeg kan vise det bildet med kirka, for det at for 20 år siden så var vi gjennom en prosess på Engavågen. Vi trodde vi skulle fortsette å være der, men dørene lukket seg veldig konkret og merkelig. Mange ting ikke vi forstod, men i hvert fall så endte vi opp med å kjøpe det stedet som da du ser foran i bildet her, bygningen, som er et gammelt bo- og behandlingssenter, som nå er Ungdom i Oppdrag i Nordland. Og det ligger jo ganske fantastisk til. Det ligger litt nord for Fauske, Røsvik. Nærmeste nabo er en kirke som kan ta over 500. Og det er et lite sted som der bor 200 mennesker. Men vi er jo faktisk nærmere alle de større stedene, byene i Nordland, og ja, vi flyttet hele virksomheten, vi kjøpte stedet, flyttet oss, flyttet Ungdom i Oppdrag, en del timer nordover, pakket sammen, og vi har opplevd at Gud på veldig konkret måte har åpnet dører, og vi har opplevd at de 5 årene her har vært utfordrende, men veldig spennende. Mange gudfeldigheter. Oi, wow. Spennende å høre. Men du, da er så utrolig flotte bilder. Jeg håper jeg snart kan få komme og besøke dere. Det så utrolig flott ut der. Wow. Ja, men for å si det sånn, Engavågen ble ikke det samme etter at dere dro. Det er virkelig noe som mangler. Men det er bra at dere er uansett i Nordland fylke og er til velsignelse for hele fylket likevel. Det er herlig. Ja, men Gro, det som er så utrolig interessert i, det er da jeg forsvant fra Engavågen selv for å flytte ned hit, da var du i full gang med et prosjekt som du kalte for Hjertespråket. Ja. Driver du på med det fortsatt? Ja, jeg gjør for så vidt det. Jeg har jo jobbet som kunstner i 25, snart 30 år. Og Hjertespråket, det var jo et prosjekt jeg jobbet med som har vokst frem over lang tid. Det er kanskje 15 år siden jeg begynte med det, men det startet med noen skisser, hjerteformet skisse,
tema, og jeg laget flere skisser, flere bilder. Jeg hadde en utstilling i Ålesund, og jeg husker en som kom og sa til meg at tusen takk, det var så godt å se på, for jeg er så sliten av alle ordene. Og det ble en sånn, kanskje det er en del av min kall å faktisk sette bilder til ord. Jeg er jo utdannet illustratør, jeg har en mastergrad i illustrasjon, og det å jobbe med ord, bilde, få de til, altså det er jo metaforer egentlig, og jeg har jo over 100 forskjellige hjertespråkbilder, som der er du et av de, det heter kjærlighet. Du finner hjerte i alle sammen, og det er jo et bilde på hvordan Gud ser på oss. Han ser til hjertet, han ser med kjærlighet til det innerste i oss. Så de har en dypere betydning, en dypere mening, og det er en lang historie. Jeg har skrevet bøker, jeg har laget kurs, jeg har en medlemsportal på nett, jeg har reist med det. De bruker hjertehagen, er det kanskje noen som kjenner. Der er sånn en bok som heter Hjertehagen. Der finnes kurs om det, og de kursene er oversatt til engelsk. Og akkurat nå så drømmer jeg om å oversette egentlig hele, få alt sammen ut til et internasjonalt marked. Oi, wow! Jeg har jo den boka selv, og den er jo så sterk. Har du flere bilder å vise fra Hjertehagen? Har du noen å vise, eller? Jeg la ut et bilde til som heter Styrke, som er et tre med røttene. Nå finner du jo alle de bildene, eller ikke alle, du finner en del av de som kanskje er mest aktuelle inne på nettsiden min. Så du kan se der står tema, det er jo kanskje mest de positive, men det er jo en del bilder med negativ fortegn som jeg forklarer både skyld, skam, bitterhet. Så hvis du går inn på grorykkeli.no, så vil du finne både kunst, og du vil finne en del av de hjertespråkbildene, og du vil også finne den boka som kan anbefales. Oi, wow. Så her er forskjellige ting som kan kjøpes, som finnes i galleriet her. Der er trykk, og der er litt engler, kortreiste engler. Men du Gro, det her er jo veldig interessant, så da burde vi alle gå inn på grorykkelid.no. Ja, da må vi prøve å huske det alle sammen. Grorykkelid.no. Veldig, veldig bra. Ja, og da finner det samme på en Facebook-side, altså, jeg kan si mer om det etterpå. Yes. Veldig, veldig bra. Ok, men Gro, jeg har jo kjent det kanskje i like lenge som du var på Engavågen, var det 25 år, sa du? 25 år, cirka? Ja. Så jeg kjente det i 25 år, men selv om man sitter og prater og alt, så er det jo mye jeg ikke vet om det, så jeg lurer bare på... Du snakket litt om utdannelse i sted, men kan jeg få spørre egentlig hvordan du ble kalt til kunst? Jeg vet ikke, jeg har alltid vært kreativ, altså jeg har alltid likt å tegne. Jeg tok ikke gymnasiet, jeg tok husflidsskole et par år der, og så utdannet meg til blomsterdekoratør. Det er jo et kreativt fag. Ja. Jeg jobbet som det noen år. Og så, mens jeg jobbet som det, så søkte jeg på kunst- og håndverksskolen, og så kom jeg faktisk inn i Bergen. Og det endte jo opp med at jeg fikk spissa det enda mer, sånn at jeg har jo en mastergrad fra kunst- og håndverksskolen, så jeg var der 4,5 år. Og etter det så har jeg jobbet som selvstendig næringsdrivende, og prøvd, for det er ikke enkelt, å ha inntekter på det som jeg driver med. Så på mange forskjellige måter, og gjort masse rart. Wow. Ja, du har hatt flere prosjekter. Og jeg har jo sett en bok med en kråke, men fortell litt om prosjektene du har hatt, og inkludert den. Kråka Knas er jo en serie som dessverre har gått ut av produksjonen, først var det barnehagebok, lærebok, Magnil Mongstad Tveit, og så var det en serie på 6 bøker som var spesiallaget som lettleste bøker. Men ellers så har jeg illustrert 22 barnebøker,
Har illustrert både kristne barnebøker og en del for vanlige verdslige forlag. Et annet prosjekt er hobbybøker. Jeg har laget, skrevet 5 forskjellige hobbybøker. Det er jo et sånt... Hobbybøker er jo nesten ikke å få tak i lenger, for nå finner folk alt de vil ha på Pinterest, og der kommer de. Ja. Så der er litt av bøkene mine, og der kommer jo hjerteshagebøkene. Den Gartner i eget liv er faktisk utsolgt for forlaget, men vi vurderer å trykke den opp igjen. Ja. Så der er jo både bøker og ja, forskjellige prosjekter eller utstillinger som jeg har hatt. Og jeg trives veldig godt med å jobbe med prosjekter. Altså for eksempel skal jeg lage bilder, sånn som jeg flyttet her til Røsvik, så lager jeg en serie med 8 Røsvik-motiv, som jeg lager trykker, som jeg selger digitrykker. Og jeg solgte faktisk en av originalene i dag, så nå har jeg 3 igjen. Men ellers så ja, hvis jeg kan pakke det inn i prosjekt, så trives jeg godt. Wow, fantastisk. Men du, du har noe spennende på gang. Har du ikke det? Du skal ha et kunstwebinar, eller noe sånt. Kan du fortelle litt om det? Sant, ja. Jeg tror da finner det inne på, hvis du går inn på Facebook, sier grorykkeli.no, så finner du en link til det. Men jeg skal ha det i morgen. Men i hvert fall så har jeg i et par år laget små sånn undervisningsvideoer, og jeg har hatt en sånn medlemsportal på nett som heter Lek med farver. Og det er jo noe av det som jeg har oppdaget, at det å jobbe med kunst, det handler mye om å våge å leke. Det handler om å slippe litt hemninger, det handler om å være kreativ, få fram farver, få fram... Og det har jeg prøvd å satt ord på en del undervisning, så noe er egentlig bare basis kunstundervisning, sånn at... altså, akryl, akvarell, det er også få det litt mer under skinnet, og så er det jo litt sånn motivasjonsundervisning som er ok, det er faktisk tøft å selge bilder. Du vil bli utfordret. Okay. Hvordan jobbe med hverdagen? Altså, der er mange sånne utfordringer som jeg tror folk egentlig, de tror at det er bare å stå i en krok, og så kommer inspirasjonen, og så maler du et bilde, og så er alt veldig vakkert, men egentlig så er det jo, det er en ensom jobb. Det er utfordringer, du må ta deg sjel i nakken, du må møte en del vegger. Det handler mer om vilje enn talent mange ganger. Wow. Men Gro, det her kunstwebinaret, hvor lenge varer det i morgen? Det er 8 i morgen, og så kommer det vel litt om et par uker, men altså det varer en time, så det er egentlig en ganske god undervisning som du får med deg da. Okay. Som du kan melde deg på, og så vil du få tilbud om et 8 ukers kurs i etterkant av det. Og da får du masse videoer hver uke, sånn at du kommer inn på en del sånn basis i forhold til akvarell, akryl, du får litt gull der, du blir utfordret til å møte med på nett, Facebook, gruppe, Zoom-møter, og så blir du invitert, hvis du er interessert i å gå videre, så kan du være med inn i den medlemsportalen, og da ligger det masse gull av videoer og undervisning der inne. Oi, wow. Og du blir på en måte med i en liten gjeng som, det er ikke et spesielt kristen profil, men jeg står jo der med all min tro, masse erfaring, og jobber masse i det profetiske. Så det... Ja, klart det. Men du, jeg er ikke så utrolig teknisk, så du må mate oss med teskje. Hvordan finner vi det her webinaret? Godt spørsmål. Nå har dagen min bare flydd av gårde. Det har vært en sånn Røsvik da, så det har vært folk inn i galleriet her og sånn. Men altså, som sagt, så har jeg en egen sånn Facebook-side som heter grorykkeli.no. Ja. Hvis du går inn der, så ligger den øverst oppe. Så da kan du bare trykke på den linken, og så legger du inn navnet, og så får du en mail, og du kan få informasjon frem til i morgen 8:00. Det er 8 på kvelden, ikke på morgenen?
Ja, på kvelden. Ja. Ok, det var litt tidlig. Skal jeg prøve å få blitt med også? Så det var interessant. Men da er det time, en timers kurs i morgen, det er gratis, men de åtte uker, de er vel kanskje mot betaling, kanskje, eller? Ja, da må du betale noe. Ja. Ja. Så det koster en 2006, var det? Jeg husker ikke helt. Ja, ja, der ser du den linken der. Så inne på Facebook-siden min. Fantastisk. Ja. Veldig, så, veldig bra. Så kurset koster jo litt, men jeg tror du får veldig masse for pengene. Ja, du Gro, jeg vil intervjue deg litt grann, mer. For det er veldig interessant å prate med deg. Men vi skal ha en liten musikksnutt med kan hette Mikael Gjerdestrand, Stå opp i tro. Det er også en av mine yndlingssanger. Stå opp i tro. Musikk, amen. Vær så god. Ja, da var vi tilbake, Gro. Vet du hva? Det var så interessant å prate med deg at vi har pratet over tida våre. Men jeg ble ikke ferdig. Jeg har mer på hjertet, skjønner du. Så, Gro, ungdom i oppdrag. Hvorfor ungdom i oppdrag? Og når kom du inn i ungdom i oppdrag? Jeg tok en DTS når jeg var rundt 20 år, og jeg reiste til Hawaii. Nå er det jo veldig mange som er på Hawaii og kjenner til det, men på den tida så var det nesten ingen. Jeg visste ikke om ungdom i oppdrag i Norge. Og jeg syntes det var spennende, så jeg reiste til Hawaii og var tre måneder der, outreach på Fiji, og jeg fikk en sånn, ok, det her troa som jeg har med meg, den er jo, den funker jo i praksis. Men så reiste jeg hjem igjen, og så hadde jeg ikke noe mer kontakt med ungdom i oppdrag i Norge, eller noe som helst sånn. Det var vel når ungdom i oppdrag kjøpte Skjærgårdsheimen på Flekkerøya, som jeg var sånn, ok, finnes det ungdom i oppdrag i Norge? Og så når vi flyttet nordover, etter meg og mannen min var ferdig med å studere, så fikk han seg jobb på Kristen videregående skole på Nesna. Og når vi fikk andre jenter, så hadde vi et permisjonsår, og da jobbet jeg 3 måneder på School of Illustration på Hawaii. Jeg fikk noe stipend, og så fikk han med seg 3 måneder på bibelskole på Flekkerøya. Vi hadde et permisjonsår. Men det var liksom hans oppdagelse og noe oppdrag. Og når vi nå flyttet nordover, så vokste det fram en sånn, bare en drøm om, oi, tenk hvor spennende det hadde vært å ha et ungdom i oppdragssenter i denne landsdelen. Oi. Og tenk å kunne jobbe på tvers av alle de her små menighetene og grensene. Tenk å kunne sende folk rundt bekjent med naturen, menneskene. Mm. Vokste frem en sånn nød, og da var faktisk ungdom i oppdrag et veldig spennende, så jeg tror, rett redskap. Ja. Du, dere skal starte opp igjen med ungdom i oppdrag i år, med dette disippeltreningsskole. Kan du fortelle litt om det da? Når startet det? Ja, ja, altså, meg og Øystein har gitt videre lederansvaret til Sondre og Annika. Fantastisk par som er så dyktige på lovsang og alt mulig. Men i hvert fall så har vi hatt et lite, litt rolig år nå i år. Brukt mye tid på å søke Gud. Og det er jo en liten base. Det har vært et tøft å på en måte komme i gang og sånn. Men i hvert fall så i 5. september så starter vi opp DTS. Og er det folk som vi skulle gi veldig gjerne flere norske, flere nordmenn, så er det som har lyst til å slenge seg på, så er det mulighet. Og da vil de jo oppleve å bo i den her flotte landsdelen, bli kjent. Vi går inn i en mørkere årstid, men masse varme mennesker og et godt sted. Så bra. Ja, men du, si det kort på 1 minutt. Hvorfor er det viktig å være en kunstner i Guds rike? Gud taler gjennom bilder. Gud taler gjennom naturen. Han taler gjennom ord. Men det er så utrolig mange som tar imot gjennom øynene. Som faktisk en tredjedel av befolkningen forstår faktisk bedre gjennom det visuelle. Og derfor så er vi kunstnerne, vi må bare ta opp pensel eller hva det er for noe, og kommunisere visuelt. Det går helt på tvers av språk og kultur. Og det er kjempeviktig, men det er jo en åndskamp å jobbe med det.
Så reis deg opp og stå i det. Amen. Tusen takk, Ro. Hyggelig å prate med deg. Og vi snakkes igjen nå, så skal jeg prøve å karme opp over og besøke deg. Eller dere. Ja, så må du ha lykke til med resten av programmet. Ha det bra. Ha det bra. Takk skal du ha. Takk, du også. Her i studio så sitter jeg nå med en annen veldig spennende kunstner i Guds rike. Og Kjetil, fortell litt om deg selv. Velkommen forresten. Jeg må jo ha takt og tone her. Første gangen jeg er programleder, så jeg har ikke lært meg alt. Det er greit. Vi skal stå da av. Du, ja, det er litt rart å høre at jeg er kunstner da. Ja, klart det. Men det er klart at som musiker og trommeslager, og som på en måte har brukt veldig mye av livet mitt til å være med og tjene Guds rike med instrumentene, så handler det mye om følelser. Det handler om sanser. Og jeg tenker det at Gud, han har jo skapt oss kreative, lekende, skapende. Og det er vel sånn sett, så har jeg jo hatt det hardt i meg hele livet. At man bare lengter etter noe. Man lengter. Jeg tok imot Jesus når jeg var 12 år. Jeg bare lengta etter å komme nærmere inn i Guds rike. Mm. Og så legges det da ned ting i meg da. Og det var jo musikken. Og der er det ligger som et driv. Det ligger som en lengsel etter hele tiden å kjenne, eller hva skal man si, å oppleve at det ligger en driv som man ønsker å nå, og så bare utvikler det seg, og så utvikler det seg. Og sånn er det med musikken. Jeg elsker jo å spille sammen med mennesker, og det som er viktigst for meg er egentlig bare å oppdage dem, og så prøve å legge spillingen på en sånn måte at jeg kan løfte dem. Og at jeg kan skape en ramme som gjør at de kan uttrykke seg sterkere. Ja. Men Kjetil, hvorfor ble trommene ditt instrument? Det tror jeg var lagt ned med. Ja vel? Jeg ble jo sendt i barnekor. Jeg sang jo mye som jeg, når jeg var liten, så jeg gikk og sang i juniorkor i Philadelphia. Ja. Jeg sang litt i FUKO, og så ble jeg sendt på korps og lærte meg å spille althorn, et instrument som jeg ikke synes var noe særlig. Jeg drømte om trommer, og jeg drømte om trompet, men jeg fikk ingen av delene. Ja. Men så lå dette så hardt i meg at det slapp jo aldri taket. Og jeg slutta jo å spille i hornorkestret, og jeg slutta å synge. Men trommene, det bare lå på meg. Og jeg anklagde min mor og min far for at jeg ikke fikk lov å spille trommer hjemme. Ja. Så bare protesterte mine søsken og sa, det kan du bare glemme å si, for at du har spilt trommer alltid. Du har ja, på bord og på alt, det hendene gikk, alt, rytmen var der. Okay. Jeg var ute og spikket trommestikker, jeg har satt og herpet fatterns egyptiske røkebord, for det var laget i messing, så det låter så fint. Okay. Så jeg klarte bare ikke å la være. Nei. Du, Kjetil, skal vi høre på en sang som du og jeg er med på begge to? Vannrik Hage, vi hadde jo en herlig fyr, Jon Egil Stavik, som var sammen med oss i massevis av år. Og han lagde en sang som er en av mine yndlingssanger i Vision Norge. Jeg elsker den sangen! Vannrik Hage. Og den skrev han sammen med Jenny Berg. Og den skal vi høre litt på nå. Der spiller du, og der er jeg med og søng. La oss få høre på Vannrik Hage. Ja, det var Vannrik Hage med Visjon Lovsang. Ja. Skrevet av Jon Egil Stavik og Jenny Berg. Ja, Kjetil, du har jo vært med altså, så lenge jeg kan huske i hele Visjon Norge sin historie. Har du ikke? Nesten. Jeg kom vel med når de startet Studio 2. Da var jeg ganske tidlig på sammen med en. Og så gikk det vel en periode, og så kom jeg inn med Geir Cornelius. Ja. Ja. Og da, etter det så har jeg stort sett vært der. Ah, ok. Ja. Men da, jeg må bare spørre deg, Kjetil. Jeg har jo kjent deg i mange år, men vi snakker jo mest musikk. Så jeg vet egentlig ikke, hvordan ble du frelst? Jeg vokste opp i en kristen familie. Ja. Og både mormor og morfar var jo brennende kristne, og mamma og pappa. Og vi ble sendt på søndagsskolen så fort vi kunne. Men når jeg var 12 år, da hadde jeg hadde hatt sterke gudsopplevelser som barn. Mm. Virkelig kjent at jeg kom med en slags åndelig henrykkelse.
husker jeg en gang spesielt, jeg hadde fått en notisblokk og satt vel egentlig og skrev en sang, bare skrev ned et og et vers på hver notislapp, og satt meg og begynte å synge på dette her helt alene, og så bare kom jeg i åndelig henrykkelse. Nei! Rett og slett. Og det var en sånn sterk følelsesmessig reaksjon, som et lite barn. Og jeg var på Ovenleiren da, som 12-åring, og da husker jeg satt meg helt opp til bandet, og var bare så veldig opptatt av det som skjedde oppå der da. Ikke det at musikken rent teknisk var så interessant, men det var følelsen. Følelsen av det de gjorde i lovsangen, og følelsen av det de gjorde i gudstjenesten da. Det trakk meg veldig sterkt. Det var noe som var i hjertet mitt. Og da bøyde jeg meg og sa, Gud, jeg vil at du skal bruke livet mitt sånn som du vil, og ikke sånn som jeg vil. Åh, hvor sterkt da. Og så tok jeg imot Jesus. Hvor gammel var du da, sa du? 12 år. 12 år. Og så, 12 år, vet du, da har du ikke levd mye av livet. Nei. Og da går du inn i puberteten, og det er masse ting som skjer. Ja. Og det var ikke like sterkt hele tiden. Nei, det er det. Livet var ikke det, men allikevel Gud, han tok vare på meg, passet på meg og sørget for at jeg fikk losa meg godt igjennom. Og som 18-åring da var jeg ute og kjørte motorsykkel, og det var en dame som ikke så meg, og som svingte bare rett over veien og traff motorsykkelen. Og jeg gikk vel på hodet rett inn i frontruta på den bilen. Og kameraten min, han tok trippel salto og landet i en nypløyd vei, altså en sånn... Ja, veikant da, veiskulder kaller de det vel. Og der hadde veivesenet vært å rive opp alt av røtter, så det stod sånne hasselkrattrøtter som var skråskjert. Det stod det dagen før, og det var de å fjerne. Så han lagde en 3,5 meter lang fure i jorda og var helt uskadet. Neimen. Og jeg tok vel menisken på begge knærne, og så fikk jeg meg en smell i ansiktet, men det gikk veldig bra. Og kommer hjem til mamma og sier at... Vi har hatt griseflaks. Wow. Så ser min mor på meg, så sier hun, det har du ikke hatt så. Du har hatt englevakt. Ha, seriøst? Og vi kom oss stort sett helt uten skader gjennom denne saken. Kameraten min rispa seg litt på hånda. Ja. Men ingen særlig skade. Og jeg, som sagt, jeg slo begge knærne mine. Så jeg kunne ikke belaste knærne. Men utover det, så kom jeg gående. Og da bestemte jeg meg for at nå er det slutt på å leke. Nå må jeg ta Gud på alvor. Ok. Og så oppsøkte jeg et miljø i Berøa, gammel pinsemenighet i Oslo. Ok. Og så begynte jeg å gå der. Og der gikk det ikke lang tid før jeg begynte å spille trommer. Oi, ok. Det var et band der som het Berøa Band. Ja. Og vi het også Vårslepp. Det var et annet, mer eksperimentell sak, men som var glad i Gud. Og som ønsket å bare hente musikk fra himmelen. Så det var litt rart at jeg fikk bare komme rett inn i det, og det startet da jeg kom. Det var jo akkurat det jeg ville du skulle prate med etter mitt neste spørsmål, så jeg holder litt på den tråden der. Fordi det jeg skulle spørre deg om, det var at, ja, du er jo trommerslager, og det er jo så mange band som trenger trommerslagere, og folk... Det er vel egentlig litt manko på trommeslagere. Men så tenker jeg, hvorfor har du valgt å stå i den kristne tjenesten, og hvorfor er ikke du ute i verden? Hva det har seg at du valgte den kristne tjenesten? Jeg, altså, sånn rent praktisk, så har jeg aldri spilt på musikkskole, eller altså, jeg var ikke introdusert til i musikken da. Okay. På hva skal jeg si, en verdslig måte. Det var aldri noe ideal for meg å starte et band. Oh, ja. Jeg liker rockmusikk, jeg liker alt. Jeg liker alle stiler i musikk. Mm. Men min person, den lå på menigheten. Mm. Så det har aldri vært interessant altså, å bli rockmusiker eller popstjerne. Ja. Og sånt, det er ikke et element som jeg har hatt i meg i det hele tatt. Okay. Jeg har bare ønsket å gjøre det Gud har lagt ned i hjertet mitt. Fantastisk. Og så har det bare blitt helt naturlig for meg. Ja. Og gjør det i kristen setting med kristne sanger, kristen musikk. Wow. Det blir jo som et bønneuttrykk på mange måter. Ja. Og så er det også slik at når du gjør noe mye i Guds rike, ja. så må jeg altså jeg dør jo litt i meg selv
gjøre ting man ikke kan, eller gjøre ting man ikke kan godt nok, så dør man jo litt i seg selv da, mm. når man allikevel gjør det. Ja. Og så erfarer man fort at man blir koblet på situasjonen, altså hvis Gud skal bruke deg, hvis du skal være på TV, eller om du skal være foran mange mennesker, mm. så skal Gud bruke deg da. Og da trenger vi litt hjelp innimellom, og så kjenner vi at den salvelsen kommer, som gjør at ting blir annerledes. Og jeg tror, jeg sier at jeg ikke har spilt, jeg var i militæret, da spilte jeg på en revy. Ja, vel. Og det var i og for seg gøy det også. Og da ble vi forresten spilt på Østlandssendinga litt sånn forskjellig. Mm. Men det gir jo ikke det samme. Ja. Ikke sant? Det er jo ikke, det er ikke det livet. Det blir ikke det livet i musikken. Altså, musikk kan være gøy i seg selv, men det er enda sterkere når Gud kommer og salver deg mens du spiller musikken. Amen. Og da kan vi gå til neste, det som du nevnte i sted, for det var mitt neste spørsmål. For du har jo noen erfaringer som du har delt meg med. Og hvis du har lyst til å dele dem på TV, så har jeg veldig lyst til det, for det er noen erfaringer som jeg tror flere kan ha godt av å lære, eller lære av. Fortell ja. Litt om den erfaringen når dere egentlig bare skulle... Ja, nei, fortell alt. Ja, nei, altså, jeg må si det sånn. Ja. Vi fikk pusse opp en kjeller i gamle Børva. Vi måtte ut med rot og skrot, og fikk rydda opp og marte opp vegger og tak, og det sto to vinduer der, og der la vi en lys, og så tar det fjellandskap bak, så det så som vi kunne se rett på fjellet igjen de vinduene. De hadde bygd et lokale over, så de vinduene de var jo ikke da funksjonable. Ok. Og så var vi der og spilte våre Berøa Band-sangen med en som heter Åge Vinsjansen og Åge Engjom, og det var meg og en som heter Terje Gustavsen og ja, flere. Og så samtidig så hadde vi en som bodde i den oppgangen som heter Bjørn Kristoffersen, og han har jo skapt mye historie selv også, men han hadde fått ifra Gud at det fantes ny musikk. Altså måter å kommunisere musikalsk på som ikke lå på de vanlige musikalske spillereglene. Wow. Altså, og han sa at skal vi oppleve det, så må vi be, så må vi gå inn for Gud og være inn for Guds trone. Og så får dere ikke lov å bestemme noen akkorder, ingenting. Det skal bare suge det ut fra hjertet. Oi. Og det er klart at det var jo ganske vanskelig, da, for da hadde vi plutselig ingen referanse å forholde oss til, annet enn at vi skulle be. Og vi ble gode på bønn. Jeg tror at vi lå bare 6,5 time en gang. Og vi fikk ikke lov å begynne å spille 6,5 time? Ja, men det var ikke uvanlig. Vi kunne holde på. Vi startet 1:30 på lørdag ettermiddag. Og så holdt vi gjerne på til 1:30 på natta. Det må vi gjøre en gang. Vi må gjøre det en gang. Jeg vet ikke om jeg orker. Jeg var rundt 18-19-20 år den gangen. Og det skal han love deg. Det var. Men vi kommer inn. Hvis du går på knærne og går inn i bønn, så kommer du inn i en tilstand. Du blir koblet på himmelen, og tiden den fungerer ikke som ellers. Tiden går veldig fort. Hva skjedde videre? Dette er veldig interessant. Ja, det som skjedde er jo at vi sitter jo der, da, og så vet vi ikke hva vi skal spille. Og vi sitter og venter på hverandre, og vi får ikke lov. Og det var ikke snakk om å starte noen 4/4 rocketak da, altså. Det var bare å sitte og vente. Men så er det en som får noe, så begynner han å spille, og så plutselig så er vi i gang på ting vi ikke kan. Så gjør vi ting som vi ikke er egnet til å gjøre. Vi har ikke det nivået engang. Og så spiller vi, og så blir det en herlig salvelse. Det er der Gud bare pøser på med sin ånd og sin ledelse. Og så blir det noe som er mye mer enn det vi er i stand til å levere selv. Fantastisk. Og en gang ble jeg litt sur, for at vi gjorde opptak av dette her. Og så... Og de opptakene er jo spilt opp for lenge siden. Det var kassetter, så folk spilte jo de. Vi tenkte jo aldri på å lage noen plate ut av det, for det var jo veldig eksperimentelt. Mm. Og kanskje 95% av gangene så var det bare skrot og skrap. Oh, ja. Men noen ganger så ble det bare helt utrolig. Og en gang så husker jeg at jeg ble så sur på de andre, for nå hadde de finnet seg en annen trommeslager. Ja vel. Tenkte at det er dårlig gjort, og så ingen har sagt noe, bare møtt konseptet som jeg er med på, som er så viktig for meg, og så plutselig så er det en annen trommeslager der. Og jeg ble sur, vet du, og sier til en kamerat min, jeg hører at det er du på bass, og jeg hører at det er Åge Engjom på gitar, men hvem er den trommeslageren da?
din idiot, det er du. Nei! Unnskyld til det. Så tøyt. Da var ikke noe særlig sur på det noe mer. Nei, så fantastisk. Men du, vi har jo fryktelig lite tid igjen, men du skjønner, jeg lurer på, nå er jo egentlig det her med å ha trommer i lovsangsmusikk og kristenmusikk, egentlig så er vel det et ganske nytt fenomen. Det er vel ikke sånn kjempegammelt? Jeg vil jo si at det er kjempegammelt. Jeg vil jo si at Israel benyttet trommene noe kraftig når de gikk ut i krig med Gud. Ja, ok. De kjørte tromme, pauker, det buldret, det smolt. Ja. Så det var Gud, han brukte trommene. Det var godt hva du sa da. Og tromme er et kraftinstrument som Satan også brukte, og som Satan bruker. Altså, Satan kommer fra Guds rike han også. Han var der en gang, han også. Ja. Og de sier at det var han som var lovsangslederen, det var han som var satt inn for å drive musikken. Ja. Og musikken har en funksjon. For å ta en veldig kort historie, vi var på Østerbo, og så skulle vi introdusere ungdom i oppdrag, faktisk. Ja, vel. Og de skulle være der på en lørdagskveld, og så fikk vi beskjed om å bare, eller jeg fikk beskjed da, om å sette sammen et band, og spille to blueslåter. Og det gjorde jeg. Fikk samlet sammen en hel gjeng med herlige folk. Og så øvde vi inn en kjapp låt. Nei, så sier han som er engasjert. Nei, ikke en sånn kjapp låt. Du må lage en seil blueslåt. Ja, så lagde vi en seil blueslåt da. Så. Og så, når vi skal gå på og spille, så første slaget, det var liksom at Gud bare tok tak og ristet oss alle sammen. Det bare eksploderte. Og vi spilte jo den låta vi skulle, og det gikk jo over all forventning. Wow. Og det ble så sterkt, og det ble sånn rar, eller sånn ordentlig konsertstemning i salen, og det var mange tusen mennesker der. Og så gjorde vi det og tenkte bare, wow, dette her var jo skikkelig sterkt. Wow. Og så, i det vi skal gå, så kommer han løpende, nei, dere må spille en sang til, dere må ta en sang til. Wow. Og da tok vi den andre blueslåten, og da sier den Hellige Ånd til meg mens jeg sitter der og spiller, og bare får det så hardt i hjertet, Kjetil. Nå kan du gå ut og si hva du vil til dem. Se på de folka, bare se på dem. Se hva som skjer med dem. De åpner seg helt opp. De har åpnet seg opp mye dypere enn bare tale kunne få til. Og det er der musikken kommer inn. Den åpner oss opp. Og det gjør de med alle mennesker, med all type musikk. Det åpner menneskene opp, slik at de tar imot det som eventuelt måtte komme. Vet du hva? Vi har vel et minutt igjen nå. Men det jeg gikk på Staffels gate, og det var faktisk det Peter Sandvall forklarte oss med musikk. Musikk er nøkkelen. Kan være en nøkkel for å åpne inn til hjertet sånn at Gud kan få gjøre sitt verk. Så musikk kan brukes som en nøkkel inn til hjertet til folk. Men da har vi egentlig du svart på det spørsmålet som jeg hadde til slutt. Med hvorfor det er viktig med musikk i Guds rike. Hvordan har du egentlig sagt det? Men vi kommer snart til en konferanse, og da må du være med og spille. Og det er Stephen George som kommer tilbake til Norge. Jeg ble helbredet under Stephen George 2 ganger nå har jeg blitt helbredet av han. Så han er utrolig sterk i salvelsen når det gjelder forbønn. Og han er jo profetisk også. Og han ber for folk som blir helbredet. Og jeg har blitt helbredet 2 ganger. Den ene gangen så var det etter hans møte var den hellige ånd selv som kom over meg. Jeg ble faktisk ikke bedt for, men det var for Stephen George som var i tjeneste da. Og han kommer da i Visjonskaféen 20.–22. september. Så da må vi sette av de datoene alle sammen. Stephen George kommer altså til Visjonskaféen i Drammen 20.–22. september. Og da går det ut ifra at vi skal lede låsang, hvis ikke de selvfølgelig får tak i noen. Men du blir jo boket overalt, så vi får vel... Det blir potet og potato, det er det. Ja. Men vet du hva? Vi har hatt som tema å være en kunstner i Guds rike, Kjetil. Vi har fått veldig mange fine pekepinn fra både Mona og fra Gro og fra det. Hvor viktig det er med de forskjellige kunstartene. Mona er fotograf, Gro Rykkeli er kunstner med maling og tegning og form og farge. Og du er i musikken, det er jo jeg også. Jeg er jo i barnetv da. Men har du et kort, kan du oppmuntre med noe kort, hvor viktig er det å være for kunstnere, de som har fått en kunstner? Vi fikk det jo, det står jo i Bibelen her, i 2. Mosebok.
jeg vet ikke om jeg rekker å lese det på nytt igjen, men det står i hvert fall i andre Mosebok at Gud har lagt ned kunstnerånd i noen sitt hjerte, og der er jo vi. Jeg får bare si det veldig kort. Det er helt riktig det du sier. Gud legger noe ned i oss. Og så vil jeg si det sånn at en lykkelig musiker, det er en kar som står opp om morgenen og tenker musikk, og som legger seg om kvelden og tenker musikk, og så spiller han. Han lager musikk. En som er en ulykkelig musiker, han bare står opp, tenker musikk, og legger seg og tenker musikk, men han spiller ikke musikk. Og sånn er det. Det Gud legger ned i deg, det er det du er. Det er det du skal være. Kjetil, vi er faktisk ferdige. Så får vi heller håpe at vi kan ta en sånn samtale videre en gang. Men da takker jeg for meg, og vi hadde egentlig tenkt å be frelsesbønn. For å være i Guds rike er helt fantastisk, men den frelsesbønnen må du ta med hans Jakob, for han skal nå ha bønns time. Og da går det ut ifra at du kan følge han og få lov til å be frelsesbønn med han. Takk for nå, ha en god kveld videre. Ja, da får vi fortsette her i bønnens time, og vi har vært i sammen med herlige gjester og hørt det Ragnhild og Mona og Kjetil og flere her, og nå er det bønnens time da fra klokken 10 til klokken 11, og da kan du selvfølgelig ringe inn til telefonvaktene på 32 21 13 13, så vil hyggelige vakter ta hånd om dine bønneemner, og så skal vi lese dem her. Og så har vi også iPaden her som vi skal ta fatt på etter hvert, det er mange bønneemner som kommer inn. Og selv om Jostein hadde herlige gladtoner her, så vet vi at hverdagen den er ikke like glad og lys for veldig mange av dere som sitter og ser på. Men vi tror virkelig på at Herren kan gi oss en trøstens kveld videre nå. Når vi går mot de sene kveldstimer, så tror vi virkelig at Herren vil være, ha sin hånd utrakt og røre ved dere som sørger og er nede. For han ønsker å gi den sønderknuste liv og reise opp den nedbøyde. Så vi skal be for flere bønneemner. Vi skal ta fatt etter hvert, men jeg vil bare si til flere av dere som har tid i kveld, vær bedende innenfor denne kvelden. Det er, vi trenger virkelig Guds store miskunnhet, alle og enhver, at de som følger med nå virkelig får en berøring gjennom denne sendingen, når vi påkaller navnet Jesus i sammen, ganske mange av oss, når vi legger i sammen alle TV-stuene, så vet vi det at det kan forløses en veldig, veldig velsignelse. Og jeg la ut på Facebook i dag, det første jeg gjorde i dag tidlig, det var, som kom til meg ganske sterkt, det var Gud velsigne kongen og fedrelandet. På hvilken måte, det vet jeg ikke, men når vi sier Gud velsigne, så tror vi at det går konge, det vil si kongen og de styrende i landet, og nasjonen veldig vel når Gud velsigner en nasjon. Og det er mye vi kan kritisere, mye vi kan sette fingeren på, men det er Guds vilje å velsigne et folk og en nasjon. Det tror vi virkelig. Så vær bedende. Det vi, veldig mye av det vi skal be for nå i kveld, det er personlige bønnebehov, og ikke så mange kanskje store linjer i nasjonen. Men vi gir tid til det, men først så slipper vi til noen evangeliske toner, og så tar vi fatt og begynner å lese og be her ifra. Ja, det er kommet inn en del sms'er her, og vi skal be for en mann på Vestlandet. Han trenger forbønn for å bli frisk og få førlighet etter hjerneslag, og han tror på Guds veldige kraft i forbønn. Så vi deler denne troen med deg. Be for Israel og en nevø med lungebetennelse. Ønsker at alle i Israel må få beskyttelse mot terror. Det er noe vi alle ønsker. Og så er det be for mann og hans psykiske helse. Be om legedom og en gudfryktig kone. Skal vi se, ønsker forbønn for ryggsmerter og irritert tarm og tinnitus. Støttepartner på 74 år på forhånd. Takk, står det her. Så står det videre her, be for to sønner at de må forenes igjen. Ting har vært veldig vanskelig dem imellom. Be for meg, frelse og jobb for barnebarn.
Er ikke bra. Hofter, knær, hjerte, lunge og magen har hatt blod i avføringen. Vet ikke hvor det kommer fra. Har også vondt i kjeven. Økonomien er heller ikke bra. Må ha et sted å bo. Eller en kvinne jeg kunne leve sammen med. Familieforholdet er ikke bra. Gud vet. Bra kanal. Ber hver dag for dere og Israel. Hilsen ifra Vestlandet. Videre står det her på SMS-en. Be for en mann og hans syke. Be for en mann at han må få betalt huset. Skal vi se. Det er ikke alt som er like lett. Ja, hjerteflimmer, det er jo lett å forstå. Be at det blir borte for godt. En mann til her som trenger forbønn. Og så er det be for helsen min. Det er veldig, veldig generelt, veldig mye av bønneemnene, og det er fysiske plager, og det er fysiske, psykiske lidelser av forskjellige slag. Jeg skulle så ønske så gjerne at mange av dere med behov i kveld kunne virkelig få Guds ord, at man hadde tid til å samtale og dele ordet og løftene om legedom, for jeg opplever det er så veldig viktig. Og jeg hadde en veldig stor utfordring. Jeg hadde vært fysisk, eller jeg var veldig uforsiktig i en situasjon, og utsatte kroppen for en voldsom påkjenning. Og da fikk jeg smerter og ble syk etter det. En slags reaksjon. Men det som kommer til meg da, det er kjære Gud, send ditt ord til meg. La meg få ditt ord inn i mitt hjerte. Altså man kjenner frykt, man vil liksom, la meg bli frisk på en gang, jeg må bli lekt, man får nesten en sånn panikk. Men jeg har lært meg det, at det er Guds ord i hjertet som er kilden til all varig legedom. Selv om du kan oppleve et mirakel, så er det ordet som skal bevare deg gjennom livet, og en mer eller mindre vedvarende helse. Men vi kan be for deg for det, vi tror Gud hører bønn, samtidig så skulle jeg gjerne stått her og gitt deg en 15-20-30 vers som har bare med fysisk legedom å gjøre. For jeg opplever det er viktig for mitt eget liv, og jeg tror at det er mange grunner til at jeg er ved god helse, selv om andre sier at du er sunn fordi at du drikker ikke alkohol og så videre. Det kan være en årsak, men du verden, altså, vi tror at han sendte sitt ord og helbredet dem, som det står i salmene. Så far i himmelen, og bare ber vi deg for hver og en som er syk og som sitter og følger dette TV-programmet. Hver og en som har lidelse, far i himmelen, vi bare ber deg nå at du bare sender ditt ord i stuene og helbreder dem, far. Mange av de som følger med nå, de har hørt ditt ord. Nå bare ber dem at du minner dem på et ord de har hørt, et ord med løfte tilknyttet legedom, og så får de også se og erfare at du står bak ditt ord, og at de ikke trenger å frykte noen verdens ting. Så Gud velsigne dere alle i Jesu Kristi navn. Det er primært altså det å få trygghet i hjertet i tøffe omstendigheter. Det er et stort fortrinn. Be for meg, jeg trenger god helse, jeg trenger også å få synet tilbake, og at jeg får åndedretten i orden, og hørselen blir bedre. Be for en ung mamma som har fått kreft igjen, be om frelse og helbredelse. Tusen takk for forbønn. Vil dere be, for jeg har svie nedentil. Takk for forbønn. Be for meg om fornyelse og fred og harmoni. Og be for tre ekteskap, at det blir fred i deres hjem, at de blir fylt med Guds kjærlighet til hverandre, og be også om et økonomisk mirakel. Far i himmelen, nå bare ser du disse situasjonene, ekteskapene som sliter. Far, vi bare ber at du miskunner deg og kommer med forsoning og fred imellom mennesker i denne kveldstunden. Ja, far, jeg bare ber at du sender din ånd av forsoning og fred der det slites i relasjonene nå i denne kveldstunden. La det komme fred inn, så TV-seerne slipper å uroe seg og ligge og tenke på dårlige tanker om nettene. Far, jeg bare ber at det må forvandles nå til å bli kjærlighet og fred og forsoning mellom disse forholdene som sliter. Og så takker vi deg også for fysisk legedom i denne kveldstunden, også far i Jesu navn. Og takk at du helbreder relasjoner. Det er så viktig i denne tiden. Virkelig, altså. Det er kanskje noe av det hardeste i denne tiden, og noe djevelen, denne verdens fyrste, er mest redd for i denne tiden.
Mer enn noe annet så er det at de troende er ett og står i sammen i kjærlighet. At de hjertene til de troende bare knyttes i sammen i sann søskenkjærlighet i menigheten og i Guds rike. Så det er veldig strid på det, men når du er bevisst på det, vet du, så er det ikke så vanskelig å på en måte bare put up the guardians, eller hva man sier på engelsk, sette opp festningen imot slike tanker, altså, som kommer på de finurligste veier. Så jeg skal ikke legge ut mer om det, men jeg tror vi må få litt musikk, og så får vi kun gjøre flere begjær, og så har vi tro i sammen på at det skal bli løsning. Vær så god. Det er herlig med sang i alle forskjellige former og varianter. Vi elsker sang og musikk, altså. Det er så godt og så velbehagelig. Og ingenting rører ved et hjerte som en melodi, synger de, vet du, og det er sant. Og når vi da får Guds ord i sammen, så er det så fantastisk godt å høre. Skal vi se, be om at jeg får flytte, og at økonomisk mirakel skjer, så jeg kan få meg et eget hus. Og barn og barnebarn og venner av disse, at de må bli frelst alle sammen. Halleluja! De er så heldige, altså dere som sitter her og ser på dette TV-programmet, eller dette enkle bøneprogrammet. Barna deres, barnebarna deres, er privilegierte. Jeg må bare si det. Det ser bedrøvelig ut, tenker du. Vel, altså, bare tro på Gud, det er det beste jeg kan si det. Når vi får så mange vitnesbyrd om så utrolig håpløse tilfeller som Herren bare ordner opp i, så må jeg si det at du kan være ved godt mot i denne kveldstunden. Altså. Ikke gremmes, vær ved godt mot. Og når du møter dine håpefulle og omgås med dem, så vis dem kjærlighet. Og vis at du oppriktig er glad i dem og gleder deg over dem. Altså, det er viktig. Selv om ting kan volde oss sorg, så er det jo fortsatt barna dine. Og sånn er det Guds rike også. Når vi feiler, så er vi fortsatt Guds barn. Så jeg får bare si det som en liten oppmuntring. Og halleluja. Ja da, jeg tenker ikke å være så veldig personlig, vet du. Vi er på TV, så sånn er det. Kan dere be for meg? Jeg har søvnproblemer. Be også om frelse for barna våres. Kan dere be for en dame som er syk av ME, at hun må bli frisk? Skal vi se, be for meg, jeg har det så vanskelig, føler meg veldig angrepet av den onde, har mistet hørselen og er veldig svimmel. Og uvel, det er nesten ikke til å holde ut. Be Jesus om helbredelse og at han bevarer meg. Be også for meg og alle mine barn og svigerbarn og så videre, barnebarn. Så far i himmelen, nå bare be deg, far, at du bare i denne kveldstunden, far, dette er ikke bare én person, men dette her, det er veldig mange som opplever det slik. Derfor be denne enkle bønnen i navnet Jesus. Jeg ber deg, far i himmelen, i din sønns Jesu Kristi navn, at du bare sender ditt ord inn i disse menneskene som har vanskelige situasjoner og som frykter og er urolig i kveld. Far, jeg bare ber at du bare sender ditt ord og din ånd inn i deres hjerte, slik at de kan si som salmisten at om dagen sender du din miskunnhet, om natten er din sang hos meg, bønn til mitt livs Gud. Altså her ser du en salmist, kong David, som er i den største harmoni med sin skaper og medmennesker. Om natten er din sang hos meg, og bønnen til min livs Gud. 24 timer i døgnet, trygghet og velvære. Visst er det trengsler av forskjellige slag, men det er en posisjon som vi alltid kan komme inn i. Be for 85-årig kvinne, ber Jesu navn om helbredelse, og for plagsomme utslett etter kreft. Be for en voksen mann på Østlandet som har mange plager, be om frelse og helbredelse. Be for en som har store problemer med helsa, Gud vet hva det gjelder. Så takk, far i himmelen, i navnet Jesus, for nåde ifra himmelen i ethvert tilfelle nå. Takk at du ser til hver og en som følger dette denne timen nå, far, i Jesu navn. Amen. Guds rike miskunnhet være over deg. Guds fred og miskunnhet, kan man ønske mer. Så kan man i det hele tatt ønske mer. Så jeg tror vi setter over noen toner, og så er vi tilbake igjen og leser dine begjær videre. Ja, nydelig. Vi har ifra Asker, min 7-årige barnebarn er rammet av ataksia, en nevrosykdom som har utviklet seg slik at hun har havnet i rullestol. Hun kjemper daglig for å gå noen skritt og er avhengig av assistanse på skolen. Be om et Guds under slik at hun får full følelse i beina og kan få forlate rullestolen.
kjære far, 7 år, og denne lidelsen og denne veldige frustrasjonen, far himmelen, vi bare ber deg om at du griper inn langt utover det vi kan be om å forstå i denne situasjonen, far. Be om legedom for mormor og barnebarn som plages av hudproblemer. Skal vi se fra Trondheim, en influensa må slippe taket, så jeg er lettere for å puste, fordi jeg begynner i ny jobb til mandag og trenger forbønn også for dette. Så ønsker jeg å bli bedt for, det er min sønn, han var snekker og har sterke ryggsmerter og har tinnitus. Han er bare 58 år og han gir snart opp, han er sykemeldt og det plager han. Tusen takk for forbønn. Far i himmelen, du ser også dette. Be om at jeg får sove godt, jeg har smerter i høyre lår og hofte, jeg trenger å bli helbredet. Be om at jeg må bli fri fra angst og depresjon og søvnproblemer. Far i himmelen, du bare har sagt det at når du har lagt deg, du har sagt det i ditt ord, og det er David som sier det, salvet av den hellige ånd, og i tråd med din vilje, så sier han det, i fred vil jeg legge meg ned og sove inn. For du, Herre, la meg bo for meg selv i trygghet. Far i himmelen, alle som er ensomme, som bor for seg selv, far, de som sliter med angst og uro, far i himmelen, la dem bare få kjenne at de får legge seg ned i trygghet og sove inn og våkne uthvilt. Så far i himmelen, i navnet Jesus. Det er jo mange som blir veldig frustrerte for at de får få timer søvn. Altså, det er viktig at du sover godt om natta. Men så er det også veldig ulikt det der med behov og antall timer og sånn. Jeg tror ikke det er noen sånne helt konkrete oppskrifter på det. Men at du skal få være fri fra frykt og angst og sove når du sover, det tror jeg personlig er veldig viktig, altså, for ånd og sjel. Be for hele familien, legedom og frelse for barn og barnebarn. Be for en mann på Vestlandet at han må bli frisk og få følighet etter hjerneslaget. Vi tror virkelig på Guds kraft. Be for en gutt som har problemer med sengeveting. Han er bare 12 år, eller han er 12 år, og det blir en løsning på det. Gud hører også dette. Så jeg trenger å få frisk følighet i bena, og jeg tror på Guds veldige kraft. Vi har også fått flere skriftlige bønnebegjær her. Fra Numedal så er det smerter i hofter og ledd. Vi har fra Ulsteinvik, be for et ektepar, Gud vet hva det gjelder. Vestlandet, smerter i blæren, trenger helbredelse. Har ikke følelse i beina og sover dårlig. Videre er det fra Østlandet, har fått prostatakreft, skal opereres. Be Gud være med legene, trenger full legedom. Kongsberg, venn har spiserørskreft og flere andre ting. Det er også posttraumatiske stresssyndrom for innringer. Og så sier vedkommende det, en kvinne, at åreknuter er blitt mye bedre i kroppen. Så takk for forbønn og takk for helbredelse, Jesus Kristus. Be om frelse for kusine, frelse for barnebarn. Gud ser på Østlandet. Søvnplager, diabetes og mange andre plager er veldig motløs. Be for meg og familien min og vennene mine. Husk på Israelbønn og en jente jeg er veldig glad i. Også min økonomi og min menighet. Russland, Afghanistan, Ukraina, Iran og England, Norge og USA. Mange nasjoner her. Det var ifra Nordås i Bergen, så vi tror på forbønn og bønnesvar. Så vi må ikke gi opp, og Jesus han sier det at vi bare må be og mase og be og mase, for på den måten så demonstrerer vi vår tro faktisk. Så sannelig meg, altså, må Gud bare salve deg til en utholdende forbeder. Det er nytter, så vi får bare strekke vår tro ut til Gud, og så har vi lagt disse bønnebjerne fram for Herren i Jesu navn, og det kommer flere inn, så vi skal fortsette å lese, men jeg tror vi slipper til noen toner, og så må du være med godt mot, så fortsetter vi. Ja, jeg har opplevd både selv og med andre at man kommer inn på et sånt nivå hvor man ikke er så redd når det gjelder økonomiske utfordringer og ting som oppstår.
Og det er en veldig stor velsignelse, og jeg skal ikke gå i detalj, men jeg hadde en situasjon nå hvor jeg måtte gjøre en handel, for det var helt nødvendig, men det var ikke rom for det. Også, men hvordan det løste seg altså på skranken der vi skulle betale, det er, jeg vil ikke gå helt i detalj, men jeg tok en telefon i stad bare for å orientere om situasjonen. Og så sier jeg da til vedkommende at nå skylder jeg deg egentlig et visst beløp, fordi at de måtte gjøre det sånn i forretningen. Og så sier han det, nei, men de der pengene der, de kan du bare beholde, jeg skal ikke ha dem. Og på den måten så letter byrden betraktelig. Altså det er løsninger som du ikke hadde i din villeste fantasi. Og en annen broder hadde fått voldsomt igjen på en voldsom restskatt, men også det har bare malt seg sønder og sammen og blitt slettet av verden. Altså, men man lærer seg til ikke å få panikk, men bare bøye nakken og se hvordan er det vi skal løse dette. Nå trenger vi et mirakel, eller nå må du gi meg veiledning på hvordan jeg skal håndtere dette problemet. Og så er du tålmodig, og så slipper du de der panikktrekkene, vet du, for det er ikke noe man trenger når man er under press. Så vi får bare velsigne dere med fred og håp, dere som sliter av ulike økonomiske utfordringer. Her er det bønn om frelse og legedom for 14 etterkommere. Fantastisk, det er sikkert en stor familie. Så er det en voksen mann på Østlandet som har hjertesvikt, og han har også pådratt seg liggesår på rygg og fot. Be om helbredelse og frelse. Så er det be om forbønn. Jeg skal til røntgen i morgen, og jeg har bare et ønske selvfølgelig om at de ikke må finne noe galt. Så er det noen bønnebær vi ikke har lest opp som har ringt inn her. Jeg har så vondt i begge sidene og trenger helbredelse fra topp til tå. Stavanger, be for en kvinne. Hun som ringer inn står opp for ordet og sannheten og Israel. For mye motstand, trenger å sove godt, har hatt trykk i hodet, så er det frelse for barna. En mann er på sykehus og trenger frelse og helbredelse på Sørlandet. Østlandet har en dame som har en tann, be om at hun må få beholde den og slipper å trekke. Fra Tromsø, be for nakke og lunger og hjerte. Skal vi se, det var, er det fra Bergen det står, i hvert fall fysisk legedom, og så er det en person som er veldig syk i Haugesund også. Så far i himmelen, nå bare takker vi deg for at vi enda en gang kan bare minne deg på disse som har skrevet og sittet og notert og gitt oss disse ordene om forskjellige behov. Far, du har lyttet, og du har sett hver eneste penn, du har sett hvert eneste ord som har blitt tastet inn på mobiler, og alt som har blitt sagt på telefon. Vi bare ber deg nå, far, at du enda en gang bare rekker ut din hånd til helbredelse og under ved din hellige tjener Jesus Kristus, som du har sendt til oss, for at vi alltid skal være i sammen med ham. Så vi har dette håp at vi alltid, enten vi han som døde for oss, for at vi enten vi sover eller er våkne, skal få leve i sammen med ham. Det står det at mannen skal forlate sin far og sin mor, og gå til sin hustru og holde seg til sin hustru, og så skal de to være ett kjød. Mannen skal forlate far og mor og holde seg til sin hustru. Jesus, han forlot far i himmelen for å komme ned til menigheten og holde seg hos menigheten. Vi ser ikke Jesus fysisk, men han er her like mye gjennom den hellige ånd som han har sendt. Og enten vi sover eller er våkne, så får vi lov til å leve i sammen med ham. Men det er godt å ta tak i det og gripe i det og prise ham for hans nærvær og lovsynge ham. Og så opplever vi det at disse mørke kreftene som prøver å forstyrre, de bare må vike og legge seg til ro. Og så opplever vi da en fred og en harmoni som bare fåes og mottas i dette nærværet som er Jesus Kristus gjennom den hellige ånd her på jorda. Så vær velsignet. Jeg tror vi slipper til flere evangeliske melodier. Så fint sagt. Og så går vi på videre. Ja, det var datter til en statsmann, det i Guds rike, Arild Edvardsen, som vi hørte der, så langt jeg vet. Og det jeg står og tenker på nå, det er at vi er så tjent, tror jeg, som nasjon, at vi har et opphøyet kongehus. Og vi skal be for alle konger og alle i høy verdighet, og jeg har tenkt mye i det siste på en situasjon, for
det blir vel 34,5 år siden cirka, hvor en mann som het Jo Benkow var stortingspresident da, og daværende kronprins Harald, han var da på en omvisning på Sjølyst sammen med Jo Benkow og andre statsledere. Det var en omvisning, jeg har ikke alle detaljene, men dette er så, dette viser bare standarden da, for å si det sånn, hvor de da går der, og så er kong Olav syk, og så får Jo Benkow beskjed på øret at det nå begynner å gå mot slutten for kong Olav. Og da rusler han frem til kronprinsen, og så sier han det at du, nå er det, nå begynner å gå mot slutten for kongen, og så trekker han seg tilbake igjen, og så ber kronprins Harald da om de foredragsholderne om å være litt raskere og sånn. Han skjønner at det er noe å gjøre, og at de bare må bli ferdige da, og så få komme seg til kong Olav da. Så kommer det en ny beskjed da til Jo Benkow da, og i all stillhet, og da går han forsiktig frem til kronprinsen, og så rekker han frem hånden, og så gjør han seg sterk gjennom tårene, og så sier han, må jeg få tillatelse til å kondolere dem, hans majestet kong Harald. Da tiltalte han ikke han som kronprins Harald, men da skjønte han verdigheten og bytte som hadde skjedd. Og med Olavs død så var det skjedd et tronskifte, og allerede da så sa han det, la meg få kondolere deg, hans majestet kong Harald. Og vi som folk, vi er tjent med et kongehus som er nøytralt og opphøyet, først og fremst for, som et samlingspunkt uavhengig av alle politiske tilhørigheter, så er det på en måte en felles samlingspunkt, som også er, så lenge det er en opphøyet konstitusjon, så er det også en kraft der, og en verde til å velsigne og oppmuntre all god gjerning i samfunnet. Og det er slike påskjønnelser som gjør at man gjør det lille ekstra for å bygge bygda, for å ta del i godt arbeid og sånn, for man vet at den høyeste statsmakten da verdsetter deg. Så er selvfølgelig et styret land mye mer enn bare kongehuset, men vi er veldig tjent med at Herren velsigner kongehuset og de styrene for øvrig, selvfølgelig. Så vi ber for konger og regjeringer og alle i høy verdighet. Og Paulus, han var selv en venn, han sier jo hils de av keiserens hus, sier han som sine omgangsvenner omtrent. Midt i all forfølgelse og trengsler, så er han på en måte godt kjent i kongehuset, Paulus, når han var bevandret også, og hadde stor tillit, selv om det var voldsom motgang. Og ja, jeg får bare avslutte med det, men vi ber i sammen nå, far i himmelen, sammen med TV-stjerne, de som sitter og følger med i denne kveldstund, så bare be deg nå, far, i navnet Jesus, at du bare rekker ut din hånd med visdom og forstand til de som styrer denne nasjonen. Vi bare ber deg om beskyttelse for hele denne nasjonen, med visdom ifra kongehuset og nedover til menigmann, i navnet Jesus. Amen. Så da slipper vi til noen ord og toner, og så avslutter vi etter hvert. Gud velsigne deg. Ja, kjære Gud. Fra Sørlandet så er det en person, kvinne, som er veldig syk. Østlandet, det brenner i hjertet. Ballangen har så vondt i den ene siden, har vært på sykehuset, trenger helbredelse. Så er det hudlidelse og sår på Vestlandet. Østlandet, angst og problemer med magen. Oslo, barnebarnet har sosiale problemer, alkohol. Be for han. Frelse for hele familien. Datter har kikhoste, trenger helbredelse. Innringer sliter med hofter. Sørlandet ønsker å møte en mann. Be om den hellige ånds kraft. Be for meg. Trenger frelse for barn. Averøy. Ber for tre barn og 9 barnebarn som ikke er frelst. Noen som har kommet i en vanskelig situasjon, trenger at Gud griper inn. Det gjelder barna. Nord-Norge er syk, har diabetes og kjenner meg tom i hodet. Drangedal, mange sykdommer. Gud ser, jeg trenger helbredelse. Brudd i ryggen, dårlig syn og hørsel fra Nordland. Oslo, allergianfall, Gud ser, trenger helbredelse. Møre, en venn skal bytte, en hjerteklaff er forkjølet. Stavanger, en mann har store alkoholproblemer, trenger frelse og helse. Ifra Helgeland, diabetes og høyt blodtrykk.
vondt i et kne. Vestlandet, voldsom tarminfeksjon, svigerinne, er operert for kreft, har hatt det i 4 år. Opereres der, ja, altså den kommende tirsdag var det vist. Romsdal, veldig syk, er på et sykehjem. Tromsø har kols, sitter i rullestol, feil ved lungene, vann i lungene og mye sykdom. Nordland, datteren skal til Tromsø og operere, be at det går bra. Ifra Volda har hatt mye vondt og oppkast, trenger helbredelse. Så er det på Vestlandet, hørsel, datteren har vond rygg, barnebarn, allergi. Vennesla, 2 voksne sønner trenger frelse. En av dem har fått kreft. Vestlandet, en venninne har nyrebekkenbetennelse. En som skal flytte trenger hjelp. Takker for forbønn. Det hjelper bestandig. Vestlandet har hatt dårlig søvn i det siste. Trenger et nytt sted å bo. Be om at det ordner seg. Så far igjen, nå har du bare sett hva vi har lest og snakket om, far. Kjære Gud i himmelen, og bare be deg om legedom også for disse, og så be deg personlig, far, for hver og en, at du bare kommer med trøst og oppmuntring og sender ditt ord, far, og leger dem. La hjelp dem til å gripe løftene og se at vi har fått legedom i dine sår. Hjelp de angstfylte til å se at du tok straffen for at vi skulle få fred. Far i himmelen, jeg bare ber deg for enhver psykisk lidelse. Takker deg for tornekronen som ble spikret langt inn i din sjel, Jesus. I Jesu navn. Amen. Ja, det var det vi rakk å lese på bønnebegjær, men vi tror at den hellige ånd skal gjeste deg i Jesus Kristus utover i natten. Fantastiske del vi har i Jesus Kristus. Det var det vi rakk på gjensyn her ifra TV Visjon Norge og studio direkte bønnens time.